jeg jo litt sånn biased, egentlig sånn bevisst biased, det sånn rart å si det, men jeg liksom kanskje litt lat også at jeg konsumerer mye liksom, på en måte nyhetene på norsk. Ja. Jeg tar meg ikke bry, liksom, går på de utlandske og tar bare det kjappe sveipet på de norske nettsidene, sånn som jeg tror mange av oss har da. Hvis du skal gå i dybden, eller liksom, da går du gjerne liksom, ut på de internasjonale, men jeg har sånn tilbøyelighet bare for å gå ut på liksom, de raske nettavisene, VG, NRK, liksom, bare for å få liksom, headlinesen ja, på morgenen, da, for at liksom, har det smelt ekstra mye, eller har de tatt en by eller et eller annet sånt? Da? Ja, nei, nettopp det. Men nettopp det er det som er, det kan være utfordrende med forskjellige, alle konflikter, for eksempel, du leste om Irak-krigen, må du lese amerikanske nyheter og norske, fordi vi snakket ikke samme språk, da snakker du om Brexit, så må du også lese tyske og britiske, men snakker du om russiske medier, så er dette, ting som skjer i Russland, så er dette helt klart, det er mest to helt forskjellige verdener, hvor vi snakker om de siste 30 årene, hva som har skjedd, og det finnes ingenting til felles, vi presenterer det helt forskjellig. Det er sammen med krisen i Donbass, det er de bildene som er på russiske nyheter, de siste 8 årene av hva som skjedde i Donbass, det har prydet deres tv-skjermer i 8 år, men det har ikke vært på våre, så narrativet er komplett forskjellig. Da. Du som kjenner Russland godt og medieverden der borte, altså, er det noen uavhengige nyhetsmedier borte som på en måte det internasjonale seere og lesere kan stole på? For det er veldig mye som er statskontrollert, er det ikke? Ja, nei, de fleste partene av de engelsktalene er statskontrollert, ja. Ja, det var et godt spørsmål. De har tenkes mye sånn som Valdai Discussion Club, den er jo, men igjen, den er drevet også av mange med en fot innen Kreml, så det er, ja, det er vanskelig å få noe som helst som er ja, helt nøytralt. Da. Men som russere, vet de altså, at de har, altså mediene deres er en blanding av, skal vi si, reelle ting og propaganda, at det er statsstyrt, at det er filtrert. Russere vet det, eller er det liksom en sånn type at de stoler på nyhetene som vi stoler på nyhetene? Nei, det var de som i hvert fall vokste opp i sovjettiden. Da. De lærte jo å lese mellom linjene, hva som ikke ble sagt. Men de har jo forskjellige medier der også. Noen som er veldig liberale, noen som er veldig konservative, de har det kommunistiske, de har veldig spredt, og ofte så hører jeg retorikk at, ja, i Vesten at ja, men noen av russerne, og de har fått seg VPN, og de går ut og leser vestlige medier, og de som ikke har det, de snakker med dem som har det, men for meg, dette er et Russland som ikke eksisterer, da, fordi de har jo full tilgang til alle medier, de kan jo gå, bortsett fra, hva er det heter, LinkedIn, de vil ikke ha dataen sin i Russland oppfører der, så da har de blokkert det. Men medier kan man gå i Russland og slå opp alle medier man vil. Snakker man ikke engelsk, kan man bare kjøre det gjennom ja, en oversetter på nett. Så de vet hva som skrives. Det er bare det at fortellingene vi forteller, og fortellingene fra deres perspektiv, det er så vidt forskjellig. Men det er det vi ser med denne krigen. Det er jo veldig mange som er fullstendig frustrerte og jeg synes at dette er helt forferdelig. Det er nesten som om Norge skulle bombet Sverige. Hvordan kan vi nå gjøre dette med ja, våre egne? Så dette er veldig vanskelig for mange der. Men det kanskje mediebildet forskjellig her er at vi tar denne moralske, vi sitter på den moralske hesten vår og jeg fordømmer det, men der ofte så blir sett at vi har ikke denne ja, at vi da, altså NATO-landet, at vi ikke er et spor bedre. Da. Så de ser på, ofte blir den avvist, men at dette her er en veldig kontroversiell og noe som ikke er populært, det er helt klart. Og igjen, det er fra mitt perspektiv, da, at dette var en feiltagelse på mange nivåer. Jeg tror det var strategisk feiltagelse, med tanke på hva de skal oppnå. Jeg tror det var en humanitær feiltagelse. Det som skjer nå er helt forferdelig, og også internt, jeg tror ikke de helt har forutsett hva som kan skje internt i landet, for dette her, de fleste kriger som Russland har vært involvert i, så har de da kunnet hevde at det var de som var på riktig side av historien, og det er Vesten som ekspanderte, og vi som stoppet dem, og alt dette, men dette her er noe veldig, veldig forskjellig, da. Noe som
Og så tror jeg det mange som sitter litt grann I panikk nå, fordi det finnes ikke noe vei ut av dette. De kan på ingen måte trekke seg ut heller uten den avtalen de vil ha, og det eneste de kan akseptere nå et nøytralt Ukraina, hvor alle amerikanske våpensystemer fjerner seg ut av landet. Så utover det så kan de ikke forlate. Så det er ordentlig låst seg fast, og det... Men med tanke på at de ikke kan forlate uten å få det de ut etter. Og det ikke noe positivt for oss heller, fordi dette kan jo bare eskalere seg nå. Og sånn som jeg ser det, så ja, om vi ikke finner noen felles løsning, så beveger jo nå oss mot en mulig atomkrig, i hvert fall med taktiske atomvåpen, om det fortsetter den ruten her. Taktisk atomvåpen, altså er det da, jeg skal si, småskala atomvåpen som ikke i samme størrelsesgrad som Hiroshima og Nagasaki, som vi kjenner her? Ja, nei, de er vel, de taktiske atomvåpene, de bruker man på slagmarken, en stor eksplosjon, om du vil. Mm. De strategiske atomvåpene, det det man bruker I forsvar som, og det det vi dropper over storbyene til hverandre for å utslette hverandre. Så, men selvfølgelig, å gå fra en til en andre, det kan jo gå veldig raskt. Mm. Så det som bekymrer meg nå også, at nå har vi jo skilt oss helt økonomisk, vi har ikke noe forhold til hverandre mer nå. Vi skal skilles på alle måter. Vi kan ikke stå på ski sammen. Vi kan ikke synge sammen. Vi kan ikke handle sammen. Ingenting. Og når alle sanksjonene brukt opp, da sitter vi bare igjen med militært press. Og det der vi nå. Så nå skal vi jo sende inn våpen. Vi sender inn våpen. Noen oppmuntrer til at folk skal gå, ikke fra Norge, men at vi skal gå og kjempe langs ukrainerne. Og russerne sier nå, alle våpen som krysser grensen skal de bombe med en gang. Uansett hvem som kommer med dem. Og nå sier jo britene og amerikanerne, de snakker jo åpent, det ikke flertall selvfølgelig, men politikere snakker nå om en no-fly zone, som vil si begynne å skyte ned russiske fly. Og det kan jo, disse stemmene kan bli høyere når vi ikke har flere pressmidler. Og om vi kommer til det, da kommer russerne til å svare selvfølgelig. Mm. Og om de klarer å slå tilbake NATO, ødelegge våre fly og militærbaser og alt som så ok, ikke flott, men da føler de seg trygge. Om de ikke klarer det, og de ser at staten deres under trussel, da deres atomdoktrine godkjenner da bruk av taktiske atomvåpen for å redde nasjonen. Mm. Det ikke så forskjellig fra NATO hadde under kalle krigen, for da var det vi som hadde konvensjonelle herren var mindre, som de kom da kjørende over med konvensjonelle midler. Da kunne vi bruke atomvåpen først mot dem. Men nå det snudd da, nå det dem som sier dette. Så det ikke noen måte dette kan ende I seier, og igjen, det det som bekymrer meg, for det eneste vi snakker om nå egentlig seier. Vi sier, enten kan dette løses med at det statskupp, når Putin fjerner seg, enten frivillig makt, eller det blir slått på slagmarken. Men dette bare seierløsninger. Det ingen forslag for diplomati på øyeblikket, da, for øyeblikket. Så dette da grunn til bekymring fra mitt perspektiv. Da. Det virker som det et ikke evig langt, men I hvert fall et eskaleringsspill som virkelig bare kan spinne ut av proporsjoner her. Da. Ja, vanligvis så må man jo... Dette jo forventet og vanlig. For det første så det jo vanlig at følelsene tar over, og man blir sinnet, og det jo god grunn til å være sinnet. Dette jo forferdelige greier, men på et eller annet tidspunkt så må man finne balansen. Skal vi fordømme, eller skal forstå, akkurat nå sier vi, nå skal vi bare fordømme, for dette her forferdelig, men det kan bare gå så langt, om vi ikke villige til å forstå, da går det ikke an å finne en mulighet. Og igjen, dette to forskjellige ting, men de ekskluderer ikke hverandre. Man kan, det jeg ville si, at det skal fordømme, så står jeg gjerne der, men om det, vi sier vi skal ikke forstå, da går vi ned en veldig mørk gate, da. Og det det jeg ser nå, men igjen, alt håp ikke ute, da, for I det første reaksjonen må jo være slik den nå, men det håper nå at når situasjonen blir så alvorlig den nå er vi I perioden vi skal straffe hverandre så mye som mulig, og vi forbannet på dem, de forbannet på oss, vi skal straffe hverandre så mye som mulig, og men om dette da for å skape forhandlingskort om du vil, I vår favor, så det håp, men om det betyr at vi ikke klarer å gå over til det neste steget hvor vi da prøver å finne en diplomatisk løsning, da ser jeg ikke noen god måte dette kan avsluttes på. Det. Jeg tenkte det blir litt av den øvelsen vi kanskje skal gjøre I dag, som vi sa før vi gikk på her, at vi snakket mye om Ukraina med Toya her sist, og
og det perspektivet NATO der. Jeg tenkte det kunne vært interessant for oss med din bakgrunn og det mye vi må snakke om der, at du har vært i Russland, hva du har jobbet med nesten hele livet, at du prøver å forstå og se ting fra russernes perspektiv, altså deres motivasjon, deres handlinger, og prøve å forstå dette her litt bedre, og gjerne da gå litt, om, litt lengre tilbake i tid, men tenk sånn, når vi først var inne på den våpenbiten, så var det er jo jeg synes det er veldig slippery slope det her med hva, at NATO ikke er inne, liksom, det er ikke soldater inne i Ukraina, men vi pøser på med liksom alt mulig annet som virker som, og man snakker liksom om justen i det, og jeg synes det er så pustet at vi fokuserer så mye på justen, dette her er reglene, dette kan vi gjøre, dette kan vi ikke gjøre, og debatten i går var det mye sånn der snakk om at vi kan gjøre dette som vi er medangriper, eller jeg vet ikke hva som på en måte terminologien var der, men det virker som de her de soft-bidragene til Ukraina bare ikke bare eskalerende, men på, hvordan kan vi ikke si at liksom både, det er EU, NATO og nøytrale land som pøser på med våpen inn i Ukraina, og jeg bare sånn at dette her får jeg veldig, veldig, veldig dårlig magefølelse av, og så hva synes du om det? Ja, no, nei, jeg er helt enig for det første, ja, vi kan først se hvordan det påvirker oss, også Ukraina, men for oss så kan vi si, ja, har Russland noe rett til å angripe oss, siden vi sender inn våpen for å drepe deres soldater. Og dette, vi kan se på jussen, og vi kan komme frem til konklusjonen nei, men vi må også være ærlige om hva dette her kan sette i spill for neste gang, fordi vi ser jo, vi har jo også brutt folkeretten et par ganger. Vi, for eksempel, når vi invaderte Jugoslavia 1999, det var brutt på folkeretten. Hva sier folkeretten? Ja, ikke noe av det andre land. Eller det er ikke lov til å bruke makt mot andre land, om det ikke har en... Enten er det selvforsvar, det er det FN sier, eller så er det da om FN godkjenner det. Og i 99, det var da Kina og Russland sa nei, dette godkjenner ikke. Men det var da NATO sa, vet du, vi trenger ikke høre på dere, dere bryr dere ikke om menneskerettigheter, vi gjør det likevel. Og det samme var jo med Irak og alle disse landene, og det skal ikke rettferdiggjøre, det er ikke det som er hensikten min. Men poenget er... Nå snakker vi åpent om å sende våpen for å drepe deres soldater. Jeg bare sitter og tenker, hvordan ville vi reagert? Igjen, det er greit å se fra andre perspektiver. Hvordan ville vi reagert da om russerne hadde pumpet en våpen da, inntil Jugoslavia har sagt, dette er for å drepe de norske soldatene? Eller pøste dem inn i Irak, dette er for å drepe amerikanere? Og dette ville jo da, vi ville ansett dem for å være en del av krigen, og dette her kunne fort eskalert ut av kontroll. Så jeg bare sier, det er et perspektiv. Men da det kommer til Ukraina så er det også et godt spørsmål, fordi igjen, man har dette dilemma, man kan se fra to perspektiver. På en siden så er det gjort masse, så hvordan skal dette eskalere? Så du ser allerede i at i Kiev, de har løst ut fanger, de har delt ut 25.000 maskingevær til befolkningen, bare til sivilbefolkningen, så nå driver vi skyter på skygger, og du har kriminelle bander som har fått tak i det, og det har negative konsekvenser, men på andre siden så vil det gi folk en mulighet til å kjempe for sin egen by. Men om du ser også det som ikke er populært å si, da, men som sagt, britiske organisasjoner som Russi har bekreftet, det er jo igjen ikke populært å si noe, men det er det at Russland har gått inn svagt med tanke på hvor mange styrker de har på utsiden, hvor tunge våpen de har, og det er ikke nødvendigvis på grunn av deres bedre natur, men det er jo strategisk, slår de inn med harde våpen, alt for mange styrker, jeg begynner å knuse byene deres, slik som de gjorde i Tsjetsjenia for eksempel, da jevne med jorda? Ja, jevne med jorda, da det finnes ikke noe, det samsvarer ikke med å frigjøre dem, altså frigjøre dem fra det regjeringen i Kiev. Så, og i tillegg, det har vært veldig upopulært hjemme. De kommer ikke til å vinne noen hjerter i Ukraina på den måten, så det er strategisk og minst mulig skade. Men jo mer motstand de har nå, så ser vi at nå må de begynne å trappe opp. Nå sender de mer styrker, litt tungere våpen. Så igjen, men hva er løsningen skal si til ukrainer, vet du? Ja. For å gjøre dette så uten for avslutt alle skader, bare kaste våpenene, hendene i luften og videre. Det ville jo vært det beste for å spare liv, men på andre siden, man kan jo lage moralske argumenter at skal få lov til å kjempe for staten sin også. Da. Mm. Så du har disse to perspektivene, problemet nå at ting blir ofte svart og hvitt, og vi har det
en som moralsk og en som umoralsk, og vi, det ikke like lett å si alt, alle disse strategiske valgene vi har. Da. Mm. Altså, konflikten har kommet hit nå, som du sier, at det jo ingen som outcome som er gode her. Det med våpen inn i Ukraina, for meg virker det som en sånn pussig tidspunkt at det leveres våpen inn nå, og utstyr og materiell. Altså, og jeg vil gjette meg til at dette her må jo ha pågått, altså det må jo ha blitt at Vesten, NATO og støttespillere, USA, må jo ha altså, bidratt inn med våpen også underveis i Ukraina. At det er ikke akkurat bare nå det kommer inn ting, altså det må jo ha vært... vært våpenimport er liksom lenge før det også? Ja, det begynte jo under Trump. Det var jo Obama, han sa jo i 2014 vi kan ikke gi våpen til Ukraina, fordi da, ja, det ville bli kaos. Da ville jo alle alarmbjellene gå i Moskva, og, mm. og de ville jo da ville ønske å få fjernet dette med en gang. Og ja, i så fall, og det kunne jo også da bli brukt for å ja, enten for å ta tilbake Krim eller til å slå til mot Donbass. Så Obama sa helt nei, dette er noe galskap vi kan gjøre. Og så sa Trump, nå skal vi gi dem våpen. Og da var det mye kritikk, dette er jo galskap, hva er det du gjør? Men nå er disse argumentene, nå er det avslått, nå har vi satt fast at dette er greit å gjøre. Men selvfølgelig, det er noe verdt å diskutere, men det er litt av problemene nå når vi er sinne, når følelsene er så høye, at det vi gjør, vi må tenke litt hva vi ønsker å oppnå. Ikke bare reagere på sinne. Fordi igjen, dette er en vanskelig situasjon for oss å kunne komme oss ut av det. Men igjen, på et eller annet tidspunkt, det er ikke som vi ønsker jo å påvirke hvordan de oppfører seg med å og straffe det vi ser på som dårlig oppførsel for å endre på cost-benefit-analysen deres. Men de gjør det samme også om de ser at Vesten eller NATO-landet begynner å ta seg litt for godt til rette med å pumpe inn våpen, så må de finne på en måte da, å kunne straffe oss for dette her. Så, og det er jo det, igjen, alt avhengig av hva vi tror Russland er ute etter. Hva er deres mål? Og om vi ikke kan... Om vi tror at de er en ekspansjonistisk makt som bare søker nytt territorium og etablerer et nytt Sovjetunion, hva skal NATO gjøre da? Vel, da må vi jo si stopp, da må vi jo pumpe inn våpen til Ukraina, vi må mobilisere langs Russlands grense. Men om Russland ser på seg selv som en status quo-makt, en som ønsker å forhindre med NATO-ekspansjonisme, alt dette her, pumpe inn våpen inn i Ukraina, mobilisere langs grensen deres, dette har jo nå bare viser at de kan på ingen måte trekke seg ut. For i dette tilfellet, la oss si om Russland bare søker å ekspandere, da kan du tenke nå, vet du, dette her blir alt for mye motstand, alt for mye problemer, la oss bare trekke ut. Men om de ser dette som en eksistensiell trussel, da, NATO og amerikanske våpensystemer i Ukraina, de kan ikke gå ut nå. For nå, om vi går ut, hvordan er stemningen her nå? Vi ville kanskje gitt en medlemskap, vi ville pumpet en våpen, det er ikke måte på det. Så de har, det er det jeg mener at de har nå låst seg fast, nå er det alt eller ingenting. Og vanligvis i politikk, det er ikke en situasjon man ønsker å være i. Det er veldig lite diplomati og en måte å møtes på midten. Da. Mm. Selvfølgelig, det hadde jo vært fra Moskvas perspektiv flott om Ukraina ønsket å alliere seg i en veldig tett allianse med Russland. Men det er ikke en mulighet for det, for Ukraina er veldig dypt delt i de østlige regionene, selvfølgelig. Det hadde vært veldig lett å få tilbake et strategisk partnerskap, men de vestlige regionene, det er helt... De vil ikke ha noe å gjøre med Russland å gjøre. Så, og det var det Henry Kissinger sa i 2014, etter det regimeskiftet i Kyiv, hvor han sa at et Ukraina som lener seg bare mot Russland, eller bare mot Vesten, det kommer til å gå i oppløsning internt, og eksternt så kommer ingen av siden til å akseptere det. Så jeg tror av den årsak at for Russland er alternativ enten å ha, eller ikke så mye alternativ, det eneste de kan ha er egentlig et nøytralt Ukraina, da, som en buffer mot NATO, ettersom det ikke finnes et felles europeisk sikkerhetssystem. Mm. Så og igjen, og det var jo det, og det finnes jo en del bevis på at det var det de at det ville ønsket. For eksempel Janukovic, den tidligere presidenten i Ukraina, han sa jo, han omtaler seg som prorussiske kandidaten
presidenten, men han var en russisk vennlig, og det var veldig forskjellig, for han ønsket ikke å være med kun i en russisk allianse. Han ønsket at Ukraina skulle være nøytralt, og han skrev dette inn i lovverket deres. Vi et nøytralt land, vi skal ikke være med i noen militærblokk. Og for Russland så var dette helt fint. Dere trenger ikke å være med i vår militærblokk, den CSTO, jeg vet ikke hva det er på norsk, og, eller NATO, så de sa dette var greit. Og så fra Russlands perspektiv så kom problemet i 2013. Det var da EU kom fram med denne association agreement. De sa, la oss forhandle fram at dere... Ja, i hovedsak så var det en måte å putte det inn i den vestlige blokken, og om ikke direkte medlemskap, men i hvert fall skifte dem vekk, få dem vekk fra Russland mot Vesten. Og da Ukraina etter hvert sa nei til dette, under press fra Russland også selvfølgelig, så begynte da store protester. Og det som skjedde da var at ukrainerne og russerne, de kom til EU og de sa, Vi trenger ikke at Ukraina velger Russland over dere. Dette var ikke det vi ønsket. La oss finne en avtale, en ukrainsk-russisk EU-avtale, så Ukraina ikke må velge, og unngå at landet blir splittet på den måten. Og EU da sa helt klart nei, det er ikke akseptabelt. Vi har en avtale bare med Ukraina, ikke noe å gjøre med det Russland. Dette er imperialisme om det prøver blande inn. Og ja, det var jo... Det var jo der det gikk, så det er, etter mitt perspektiv, det er det de ønsket også med denne Minsk-avtalen å få til, for Minsk-avtalen, den ville jo gjort Ukraina, det ville gitt autonomi til Donbass, og de ville da kunne forhindre at Ukraina ble med i NATO. Så dette var jo flott for russerne, dette var det beste, nå kunne de beskytte russiske språk, kultur i Øst-Ukraina, og de kunne forhindre at landet ble en del av NATO. Så det var det de forsøkte i 7 år, og det er det de ønsker nå også, de sier veldig bestemt, om NATO hadde kommet ut i dag og sagt at det skal ikke være NATO-medlemskap for Ukraina, og vi skal trekke ut styrken vår, så ville denne krigen vært sannsynligvis over veldig, veldig fort. Men igjen, dilemmaet der er jo, da belønner vi jo militæraggresjon, så vi kan ikke gjøre det heller. Så igjen, vi har disse forskjellige overveielsene, vi må veie mot hverandre. Så vi går liksom tilbake over tiden, og så vil du si at NATO har vært med å hisse opp til konflikten og situasjonen som vi er i nå. Jeg tenker jo, det er interessant, hvor starter vi klokka igjen på tidslinjen? Hvis du starter klokka i 2022, så ser du bare sånn Russland invaderer Ukraina. Det ser veldig brutalt ut. Men hvis man da hopper tilbake til, man kan si at det begynte i 2013, man kan si at det begynte i 2008, noen mener at det begynner tilbake i 1997, da USA pusher NATO, jeg vet ikke om det er for første gang, eller i hvert fall til å utvide i øst, i Europa, og bryter da også et løfte fra post den kalde krigen om at NATO ikke skal ekspandere østover. Og så kommer jo da også, på begynnelsen av 2000-tallet, så innlemmes jo Baltikum i NATO. Vil du si at 1997 er et sted å starte klokka, eller vil du gått enda lenger tilbake i tid for å liksom forstå konflikten her? Jeg ville gått lenger tilbake. Fordi for meg, fra mitt perspektiv, dette er en fullstendig kollaps av paneuropeisk sikkerhet, og det er derfor vi har denne konflikten. Så jeg ville gått tilbake til når vi begynte å snakke om paneuropeisk sikkerhet, som var da med Helsinki-avtalen av 1975. Hva var det for noe? Det var første avtalen for hvordan sikkerhetssamarbeid mellom øst og vest, så hvordan østblokken og vestblokken skulle da finne en måte å samarbeide på. Altså ha felles prinsipper for paneuropeisk sikkerhet. Hva skulle det basert på? For eksempel første prinsippet var da suveren likhet, så hvis vi alle liker rett i suverenitet, vi skal ikke begynne å prøve å pelle av hverandres allierte. Slik veldig grunnleggende ting. Nå, igjen, til hvilken grad NATO er... ansvar, så vil jeg si at første avgjørelsen å gå til krig nå, det var jo Russland sin, så det ansvar ligger jo for deres føtter. Åpenbart, ja. Men hvordan europeiske sikkerhetssystem brøt sammen, da vil jeg si at dette ligger nesten i hovedsak helt, vil jeg si, nesten for NATO, og det er bare på den maktbalansen vi hadde. Jeg skal forklare hva jeg mener. Men det var jo da i 1975 så hadde vi disse avtalene, og dette begynte å løse opp den kalde krigen, og vi har det som er ansett som sikkerhetsdilemma, som er at to sider, begge to ønsker sikkerhet, så de skaffer seg mer våpen, men det skaper usikkerhet for motparten, og da må de ha mer våpen, og det er sånn konflikter går ut av spill, da. Så begge to ser på seg selv som
bare ønsker forsvar, og så går man til krig. Og det var dette som begynte å prege, den tankegangen begynte å prege mye i Sovjetunionen, så de begynte å løse opp, de begynte å ønske å reformere Sovjetunionen, åpne opp, og, de, og da Gorbatsjov, som i 1988 for eksempel, sa, vet du hva, vi må trekke ut mange av styrkene våre fra Østeuropa. Ja, det gir oss sikkerhet mot NATO, men de skaper også usikkerhet for NATO, for de opptrer jo utifra hva slags trussel vi har mot dem. Og da begynte ting å løse seg opp. Nå, poenget mitt er 1999, det var da kalle krigen ble klart over, så Gorbatsjov og Bush, de sa, ja, de gikk i Malta, de sa, nå er kalle krigen over, ferdig. Men i 1991 så kollapset Sovjetunionen, og da, måneden etter, så sto han, unnskyld bare, veldig raskt med, og da kalle krigen var klart over, og Berlinmuren falt, så sa jo George Bush veldig klart, vet du, vi må, alt som første, vi må ikke danse på ruinene her. Dette er ikke en seier, vi har, dette var et kompromiss, vi har felles fred, ingen som vant over den andre. Mm. Men to år senere så kollapset Sovjetunionen, og en måned etterpå så hadde han en State of the Union speech, og da var retorikken veldig annerledes. Da sa han det helt klart, det la det ikke være noe misforståelse, den kalde krigen sluttet ikke bare, den ble vunnet, vi vant, vi er nå ikke bare lederen av Vesten, vi er lederen av verden. Og hva vil dette si for folk sånn som siste amerikanske ambassadøren til Sovjetunionen, Jack Matlock, han var helt forferdet, for han sa jo at dette her skapte veldig farlige myter. Først at fred skapes av at du beseirer fienden i stedet for kompromiss og diplomati. Og det andre sa han at hva betyr dette for hvilket Europa vi skal ha? Dette her, for nå har du to forskjellige perspektiver. Sluttet kaldkrigen i 89 eller 91? Om det sluttet i 89, da hadde vi en var vi enige om et felles Europa, inkluderende Europa, noe alle skal være medlemmer, og vi skal være likeverdige. Om det ble avsluttet i 91 gjennom en seier, da er dette en vestlig ledet verden under USA, og vi skal bestemme om Russland skal ha noe å gjøre i Europa. Og dette er da helt to forskjellige perspektiver, og det er her vi bryter helt, og vi ikke nå snakker samme språk, og vi lever i to forskjellige verden. Og ja, jeg skal ikke dvele for lenge på det, men det var da vi begynte å snakke om paneuropeisk sikkerhet, for allerede i 1990 så hadde vi da det som heter Charter of Paris for a New Europe, det var etter avtalen, hvordan skal Europa se ut, altså i 1990, noe som kaller krigen over. Og da var vi, det hele teksten fokuserte på ikke flere delelinjer, ikke mer blokkpolitikk, og prinsippet udelig sikkerhet, og det er det russerne sier nå, hører hver eneste dag, og det betyr, som det stod veldig klart, en side skal ikke øke sin sikkerhet på bekostning av andre side. Dette må være hovedprinsippet i en felles europeisk sikkerhet. Og dette ble da omgjort til en offisiell organisasjon som er OSSE, det er Organisasjonen for sikkerhet og samarbeid i Europa, og dette var da ansett som å skulle være en inkluderende sikkerhetsinstitusjon, så i stedet for å ha Varsav-pakten mot NATO, så skal vi ha denne OSSE, hvor alle er medlem, og her så ikke sikkerhet mot hverandre, men sikkerhet med hverandre, at det var dette her som da skulle være ja, basert på det Gorbatsjov hadde kalt vårt felles europeiske hjem. Og russerne var jo veldig fornøyde. Alt hadde fulgt etter 1975, helt til OSSE i 1994, at dette virket som at endelig Europa skulle bli forent, og de skulle nå få sin plass på kontinentet og fjerne våpenet. Men så begynte ting å gå galt fra dette perspektivet, fordi vi hadde jo dilemma, hva slags Europa skulle vi ha? Og vi så jo at i Østeuropa så var det mange land, Polen, de baltiske, og de har jo gode historiske årsaker til å frykte Russland. Mm. I hvert fall Polen, veldig gode årsaker. Og de var ikke så interessert i å bo i hver en del av et felles Europa med Russland. Og de ønsket jo beskyttelse fra Russland, for de har jo hatt, igjen, en ganske vanskelig historie med Russland. De har jo sett ansatt at de har nærmest vært under sovjetisk okkupasjon i flere ti år, og de ønsket da ikke å fortsette å være under samme institusjon, så de ønsket da altså være med i et NATO som ikke inkluderer Russland. Og andre alternativet var jo da å nettopp følge OSSE, og ha dette felles inkluderende Europa. Så dilemmaet vårt var, skal vi flytte delelinjene østover mot russiske grenser, eller skal vi fjerne dem? Og man kan jo ha argumenter begge veier, og på 90-tallet så var det jo flere, om ikke majoriteten av de amerikanske politiske ledere som sa at vi kan ikke ekspandere NATO uten å ta med Russland. Det ville jo bare starte opp den kalde krigen. Til og med George Kennan, det var han som
det var han som oppfant denne arkitekten da, bak den oppdelingspolitikken 1946. Han levde jo etter den, etter kaldkrigen også, og han sa at dette her noe vi kommer til å angre på, dette kommer til å starte en ny kaldkrig, Russland kommer til å slå tilbake, vi kommer til å skylle på dem, og, men dette alt bare feil, dette her dette kommer til å være den verste feilen vi noen gang har gjort. Og så det var konsensus, men etter at den avgjørelsen har tatt, så begynte vi da å si, nei men, da ble vi enig med denne nye virkeligheten at nei, dette går bra. Russland har ikke noe bekymrelse over NATO. Det er ikke en verdens største militære allianse som er rettet mot Russland, det er bare en klubb av demokratier. Og det er det vi sier, og det igjen, vår demokratiske klubb, og russerne ser verdens største antirussiske militære allianse som skal klemme dem ut av Europa. Og det er der, nå igjen, vi fortsetter med disse to virkelighetene våre. Da. Mm. Og ja, så det var da mot... og det var da vi begynte å diskutere NATO-ekspansjonismen, og denne ville jo da bryte med disse prinsippene av paneuropeisk sikkerhet, at en side ikke skal øke sikkerhet på bekostning av andre. Mm. Men i 1997 så prøvde vi da å få russerne til å få dem til å roe seg litt, at slapp av dette, vi skal ikke øke sikkerheten vår på deres bekostning, dette skal gå greit, la oss... Vi ønsker bare å ha spre verdier, menneskerettigheter. Mm. Men da ble vi enige om den avtalen av den NATO-Russia Founding Act av 1997, og den gjorde da klart at hvor NATO forpliktet oss til at vi skal ikke putte flere styrker i de nye medlemlandene. Vi skal ikke være en antirusk militærallianse, vi skal bare være en demokratisk klubb. Mm. Og så det er det også russerne nå. Når vi ser for eksempel Jens Stoltenberg på TV sier, nei, vi kan ikke diskriminere mellom nye og gamle medlemmer. Vi, Russland, ikke noe du skal si, vi kan putte militærstyrkene hvor akkurat hvor vi vil. Dette er jo ikke forenlig med de avtalene vi gjorde med Russland i 97. Så de sier, hva skjedde med alle avtalene vi hadde fra 1990, 94, 99? Hva skjedde med den avtalen fra 97? Alt sammen blir kastet ut av vinduet. Da. Så når de snakker om sikkerhetsgarantier. Mm. Da krever vi alt det som ble avtalt på 90-tallet, men som vi valgte bort etterpå. Så det er liksom, det er det russiske perspektivet. Da. Og så mange av kravene deres faktisk henger sammen med ting vi har blitt enige om, for eksempel ikke-spredningsavtalen for atomvåpen. Dette er da hvorfor, for eksempel om vi krever at Iran ikke skal utvikle atomvåpen. Det er den avtalen vi refererer til. Det er viktigste avtalen for ikke-spredning. De to første de sier at man ikke lov til å plassere atomvåpen på nye land, i ikke-atomvåpenland, og de som ikke har atomvåpen, altså ikke status som atommakter, de har ikke lov til å ta imot atomvåpen. Men NATO, vi har også sagt, det gjelder ikke oss, vi har NATO, vi har atomdeling, så amerikanerne putter av atomvåpen, Tyskland, Nederland, Belgia, Italia, Tyrkia, og sprer dem utover hele kontinentet og sier, disse avtalen gjelder ikke oss. Selvfølgelig, Russland kan ikke putte atomvåpen i Hviterussland, det ville jo vært helt uakseptabelt, men for oss så gjelder det ikke. Altså, de sier, dere må holde dere til disse avtalene, og det er det de ønsker sikkerhetsgarantier på. Så om man ser på det sånn, så er ikke det helt urimelig det de ber om. Og det var der da det europeiske sikkerhetssystemet da begynte å bryte litt opp, og det virkelig skjebnesvanger over var da 1999, for da var NATO bestemt seg for å utvide for første gang. Og det betydde flere ting. NATO sier at dette er ikke noe å bekymre seg over, det er bare tre land, det endrer jo ikke på så mye. Men som Gorbachev, han ble intervjuet da, ikke leder lenge selvfølgelig, men han argumenterte at det som skjedde var mye farligere, det vi hadde gjort nå, vi hadde gitt opp helt på et felles Europa. Hele drømmen om å ha et felles Europa er nå borte, fordi vi ekspanderer NATO uten å ta med Russland. Så da bare flytter vi delene østover, og det var dette her de hadde fryktet skulle skje. Og for å gjøre vondt mye verre, så var det jo under to uker etter at vi ekspanderte for første gang, så bestemte vi også at NATO ikke bare skulle være en ekspanderende militærallianse, men det skulle også være en som ikke lenger er forsvarsallianse. Vi kaller det forsvarsallianse, men som Henry Kissinger sa på den tiden, nå kan vi ikke fortelle russerne og berolige dem at vi bare har forsvar, fordi det var da vi også invaderte Jugoslavia. Mm. Og det var også igjen mot folkeretten, bombet løs, og ja, også det Kissinger fortalte på tiden at dette her var... ja, vi hadde lett etter en unnskyldning å bombe dem, det var det Kissinger sa, og det var grunnen bak dette. Men uansett, det signaliserte til russerne, og det var da det som avsluttet, ødela Europa for dem, det var jo at i dette nye Europa, Europa skal være representert av NATO, og Russland er ikke med i NATO, så det skal ikke ha noe å si.
De kan prosessere så mye de vil. Det som skjer her er opp til oss. Og det er det som får sinnet å koke noe veldig. Da. Burde ikke Vesten gjennom EF eller EU så bunne til seg disse, skal vi si, buffer ex-sovjet-nasjonene i fremfor å gjøre det via en NATO-forsvarsallianse? Ville det liksom vært en ryddere måte overfor liksom, til russisk perspektiv å gjøre det på? Det hadde vært mindre militært. Om vi sier at det ikke er militær allianse, så kanskje vi utelater det militære. Men det igjen, det kan vi ikke... Nå er det kapittelet over, for nå er vi jo tilbake igjen i kalde krigen, hvor vi sikter på hverandre. Men Russland hadde jo flere forslag på hvordan vi kan... Om NATO skal være den organisasjon som dominerer Europa, og vi ikke skal ha noe annet, da hadde de andre forslag. Da. Det som ikke alle vet er at Jeltsin han foreslo, om dere skal ekspandere NATO, la ta med oss også, da. For da er jo helt problem borte, da kan dere jo ekspandere så langt dere vil, så lenge, for da er det ikke rettet mot oss lenger. Og Putin også, når han tok over, han luftet også det ned, da kanskje vi kan være med i NATO, men igjen, ingenting. Og så var det 2008, da var jeg Medvedev president, og da foreslo han, la oss ha et nytt paneuropeisk sikkerhetssystem, dere kan beholde NATO, men la oss ha en under en større paraply, hvor vi lover å ikke, hvor vi har visse felles regler, og vi er like, og den ble også da avvist. Og så er det 2010, jeg unnskyld, kommer Putin igjen, la oss ha en EU-Russland-union, vi ikke samme rettigheten som EU-stater, men bare at vi har felles marked, og prøver å ha den avspenningen, også avslått. Så det har vært gjentatte forsøk fra russisk side om å både det å bli innlemmet i NATO, som har vært helt uaktuelt, og også kommet med flere løsninger. Er det noe av dine meningsmotstandere er enige også har skjedd? Kan man søke opp det her og finne møter og informasjon om at dette her har skjedd? Alle disse forslagene? Ja. Ja. Nei, det kan slå opp i alle aviser. Det har skjedd. Det er ikke noe... Det er veldig underfortalt i så fall, for jeg visste ikke det. Nei, det er underfortalt, men det er ingen som hevder at dette ikke skjedde. Men igjen, det er derfor jeg sier vi lever i to forskjellige verdener. Det er hvordan vi ser på utviklingen de siste 30 årene, som har vært det beste tidspunktet noensinne. Mye fred og bare demokrati som sprer seg. Og så hvordan Russland ser det. Og dette er da nettopp dette... Ja, timglasset hos han renner ut, at det er sakte men sikkert, vi ekspanderer lenger og lenger østover, vi skal ikke høre på, de skal ikke ha noe som helst å si i Europa, de skal dyttes ut, og de har sett på dette her som noe som, på et eller annet tidspunkt, så må de begynne å slå tilbake, fordi når skal dette slutte, skal de have amerikanske våpensystemer opp og ned grensen deres, så og igjen, alt dette, jeg vil også anbefale om det er noe jeg sier, noen som hører, tenker, nei, men det kan ikke stemme, gå igjen, vi har alle Google, gå slå opp, og dette er jo virkeligheten, det er bare det, mange var vel bekymret over om vi slipper Russland inn i NATO, da ville kanskje Polen ikke føle seg veldig trygg, fordi de ønsker beskyttelse mot NATO, de har jo sine historier. Mot Russland, mot Russland, ja. Takk for at jeg rettet opp denne. Så det er grunnen til at de har jo legitime sikkerhetsbekymringer de også, men igjen, det har jo Russland også, så utfordringen er hvordan skal vi finne en løsning på dette her, og frykten er også det at NATO, så for eksempel Gorbachev prøvde å forhandle en slutt på kalde krigen nå, det vi fryktet var jo at de kalte det peace offensive, at de skal være så fredelige at vi slipper dem inn, men om de er inn i varmen, en av oss altså, så kan du splitte Europa og Vesten. Da. Og det er godt mulig, om de hadde vært med i NATO, så hadde det ikke vært samme behov for USA her. Vi hadde ikke trengt som beskyttelse mot russerne heller. Så det er og de hadde også muligheter også til å sabotere Vesten, splitte oss om det er det de ønsket. Så det er ikke helt, det er ikke så å kalle dem alle fanatikere, eller at dette er helt tullete. Men igjen, du har disse dilemmaene. Enten så må vi putte dem inn og tenke da kan de splitte oss litt, eller så holde dem utsiden, men da starter vi kalde krigen en gang til. Og igjen, etter at all disse forslagene ble avslått, altså forsøkte de på nye ting. De foreslår, ok, la oss bare beholde Vesten, og så begynte Russland å bygge sin egen EU, da. De kaller det Eurasiske Union, ja, the Eurasian Economic Union, Eurasisk Union. Igjen, dette er da, det er ikke noe militært, det er en økonomisk klubb da, organisert etter EU, det de diskuterer åpne markeder og ja, fjerne skatt på tjenester, slike ting. Hvilke land er som er der igjen, for ordens skyld? Det er
fem nationer. Du har Russland, Vitryssland, Kazakstan och förresten de två största Kazakstan och Vitryssland. Det är ju det är begränsningen på hur nära de kan integrera för i EU så är ju makten spredd ganska det är inte en som dominerar så starkt, kanske Tyskland mer nå som skapar något obehag från Hellas till Polen. Men där så är det självklart när ryssarna föreslår att ha en felles valuta. Da trekker Hviterusserne og Kazakstan seg litt tilbake, fordi det vil jo si da at har du en finansiell union, eller en felles valuta, så må du også ha en finansiell union, og da må du også ha en politisk union. Med andre ord, må gi opp noe suverenitet. Mm. Så de litt bekymret over dette her. Mm. Men det uansett russerne foreslår, la oss ha en EU- Eurasisk unionssamarbeid. Med andre ord, vi har to blokker, men la oss på en måte ha så mye samarbeid som mulig mellom disse to blokkene, og gjøre det ikke, at det handler om økonomi, handel, ikke noe konfrontasjon. Og det Hillary Clinton, som var da, hva heter det, Secretary of State da, det hun sa var, dette er et forsøk på å resovjetere regionen. Dere prøver å gjenskape Sovjetunionen. Vi skal prøve å sakne opp dette, eller bryte opp hele opplegget. Dette her skal vi ikke ha noe av. Og EU ønsker ikke ha noe diplomati eller noe samarbeid med Eurasisk union. Mm. Så det er denne... da kan du si om det er frivillig organisasjon, det handler om handel og økonomi, det er... vi er ganske fintlige mot dem også, slik som de er mot oss. Så det er den tilliten da, som mangler. Mm, akkurat, ja. Vi kan komme tilbake på til motivasjon og Putin og litt sånn etter hvert, men så kanskje vi skal sette den på hold. Jeg tenkte bare fortsette på tidslinjen her nå. Det der med det russiske perspektivet. Hvis vi hopper til 2008, når NATO ønsker at Ukraina og Georgia skal søke om medlemskap, eller oppfordrer til å søke om medlemskap i NATO, da begynner ting å skje, og da sier vel russerne at dette her er en direkte trussel mot oss, og dette kan skape store konflikter på sikt. Ja, jeg skulle ikke utlatt den delen, kanskje, for det er jo en stor del av hvordan vårt europeiske sikkerhetsarbeid kollapset, fordi, som sagt, vi hadde en gradvis ekspansjon mot Russland, og ja, som sagt, vi fortsetter å si til Russland, NATO er ikke noe å bekymre seg over. Men igjen, og jeg må bare poengtere at det er det som jeg også finner ganske merkelig å kunne forstå, hvorfor de ikke skal frykte denne militære alliansen, for vi bortviser det helt, men dette er det har sett som den største trusselen mot sikkerheten, en eksistensiell trussel som må unngås for alt. Og det viktigste landet da, er jo Ukraina og mindre grad Georgia, disse to landene. Da finnes det ikke håp mer om disse blir med. Da er det bedre å ha krig i dag enn å vente 10 år når amerikanerne står der. Det er det som er mentaliteten i hvert fall i Moskva. Da. Så i 2008 så ønsker jo amerikanerne veldig hardt de ville ha med Ukraina i NATO. Tyskland og Frankrike, de er ikke så veldig fornøyde. De frykter at dette vil da starte en full konflikt med Russland. Russland vil reagere veldig sterkt, og dette kommer ikke til å ha noe som helst med sikkerhet. I tillegg så var tyskerne også bekymret, for ukraineren ville ikke ha NATO-medlemskap. Det var en 20-25% som ønsket det, ifølge meningsmålingene da. Så det var ikke demokratisk støtte for det, det var ikke... godt for sikkerhet, så de så på dette her som kanskje som må være noe mer amerikansk maktpolitikk enn, som ikke nødvendigvis styrker vår sikkerhet. Så de sa, la oss ikke tilby en medlemskap, sånn er, altså MAP, det er det kalles da, hvor det har som ja, hvor det har i Alaska kartlagt framgang til medlemskap. Så de bare sa, i stedet for så lovte NATO da, som en slags kompromiss, dere skal bli medlemmer i fremtiden, la oss jobbe mot dette. Med andre vis, la oss gjøre gradvise steg i den retningen. Mm. Og dette her er et tidspunkt hvor det ting går forferdelig, akkurat det de forventet, at Moskva nå mister ganske fatningen. Og igjen, det var erkjent i USA på det tidspunktet også, du hadde en Robert Gates som skrev at dette her var noe vi nå har vi virkelig gått for langt, dette her kommer til å slå tilbake hardt. Og så har du Burns, William Burns, han var ambassadøren til Russland på det tidspunktet, amerikansk altså, og nå er han CIA-direktøren. Han skrev en rapport tilbake til Washington, som ble friet til disse WikiLeaks-kablene, hvor han sa akkurat det som har skjedd nå, Russland har advart oss, ikke gjør dette her, om dere prøver å få Ukraina til å gå inn i
inn mot NATO, så kommer ikke vi til å tillate at alle de mer russiskvennlige regionene av Ukraina blir med i så fall. Da får vi enten tvinge fram en neutral løsning, eller så kommer vi bare til å kappe dem opp i to og la de prorussiske være stå utenfor. Mm. Så dette var jo det som ble sagt allerede i 2008, så de skjønte at det kan gå denne veien. Vi kan gå mot krig allerede. Og det tok jo ikke lang tid, for dette var jo i april i 2008, du hadde den Bukarest-NATO-summit, hvor, hvor dette ble avtalt. Og i august så hadde jo Georgia lyst til å bevege seg litt videre. De følte at USA stod rett bak dem, de hadde dem i ryggen. Mm. De hadde ikke, det du må for å være med i NATO, må du ha kontroll over hele landet ditt. Da. De hadde det ikke, for Sør-Ossetia var jo da en utbryterrepublikk fra tidlig 90-tallet. De var de altså under russiske fredsstyrker, eller i hvert fall i vestlige medier bruker sitat, eller hva heter det, kvotering, fredsstyrker. Men det er i hvert fall der for å beskytte befolkningen der, og passe på at Georgia ikke, at det kan ikke være forent å gå inn i NATO, det går ikke an. Så de bruker på en måte sånn kald konflikt da, som en måte å holde dem ute på, for det garanterer deres neutralitet. Mm. Og da i august så går jo Georgia til invasjon mot Sør-Ossetia. De bruker disse grad-missilsystemene, bombarderer helt. Igjen, dette er det EUs uavhengige rapport finner forresten. Det er, igjen, jeg slår det opp, fordi ofte så ser vi i mediene at det var Russland som startet, men det var ikke det EU konkluderte. Mm. Og da drepte jo mange av sivilbefolkningen, de drepte de russiske fredsbevarende styrkene, og da bestemte Russland seg, vet du, at hva skjer nå om vi ikke gjør noe? Vel, da kommer jo det til å vise at har du amerikaner i ryggen, kan du gjøre hva som helst, og nå er det, og tyskerne og Frankrike vil jo nå tenke, oi, du kan drepe russiske styrker, og Russland tør ikke gjøre noe som helst. Ok, da, men da kan du sikkert være med NATO. Om du er med NATO, da tør du i hvert fall ikke gjøre noe som helst. Og resten av regionen så jo på. Tenk om du kan gå inn og drepe alle russiske fredsstyrkene, og Russland ingenting. Da vet jo alle landene langs Russlands grense om du ønsker sikkerhet. Ikke se mot Moskva, da det er USA som vil ha det siste å si her. NATO som bestemmer. Og så for Russland så var det da, de så det på det som en status quo-handling. Da. At, vet du hva, vi skal, dette går ikke, vi går inn, og de slo da tilbake mot Georgia. Mm. Men igjen, som alle sa, nå kommer de til å ta over Tbilisi, de kommer til å ta over landene, absorbere det inn i Russland, skape nytt Sovjetunion, men de gjorde ikke det, de dyttet dem ut av Sør-Ossetia, og beholdt den posisjonen de allerede hadde. Man kan kritisere det selvfølgelig, det gjør ikke nødvendigvis moralsk eller flott, men det var det som var motivasjonen deres, det var ikke det å ekspandere, for de var akkurat der nå som de var før krigen, og det var Sør-Ossetia som ikke er under Georgias kontroll, og Georgia som ikke kan gå inn i NATO. Og så har de nå prøvd å rette opp allting med Georgia, og ja, i dag, Georgia vil ikke putte sanksjoner engang på Russland, så de har begynt å fikse relasjonene sine. Mm. Men så kommer det jo selvfølgelig Ukraina, og dette er den største fra største landet, og dette er da, ja, noe de kommer til å følge like linje, fordi de kan ikke akseptere nå at de går inn i NATO heller. Og selvfølgelig, NATO-medlemskap er jo ikke på, det er ingen som, de kan ikke få NATO-medlemskap, men det de bekymrer seg er den gradvise, at sakte så kommer mer og mer amerikanske våpen inn, flere våpensystemer, og sakte men sikkert, så hvert år så går de som støtter NATO-medlemskap går opp. Nå har det jo for første gang gått over 50%, nå er det majoriteten som ønsker NATO-medlemskap, så dette er jo, nå går jo igjen alarmbjellene helt av, og de ser, som sagt, først etter regimeskiftet i 2014, første lovgivning samme dagen, var å putte inn plass på en lov som kansellerte russisk som et offisielt språk i Ukraina. De fjernet den neutraliteten, og siden den gang, de har den som mest populære politikeren er han med Viktor Medvedchuk. Han ønsker jo å stå nærmere Russland, så han har blitt arrestert. Han sitter nå i varetekt. De har stengt ned alle opposisjonsmedier, så de tenker sakte men sikkert så kommer Ukraina til å bli dratt inn mot Vesten. Og igjen, da ble han arrestert? Det var i fjor. Mm. Det er derfor ofte vi også er litt forsiktig med når vi snakker på vegne av Ukraina. Jeg tror de fleste, eller overveldende majoriteten av Ukraina, ikke ville støtte en slik bombing, da, eller invasjon. Mm. Men som sagt, når Zelensky ble valgt, det var jo
han vant jo overveldende, for han fikk en 73% stemme, men plattformen han vant på var jo nettopp å løse problemene sine med Russland, snakke med Donbass, finne en løsning. Så det sittende presidenten i Ukraina? Ja, ja, det var det han ønsket, men så måtte han høre på nasjonalistene, måtte høre på amerikanere også, så han har endret seg ganske fort da, og han sa, vet du, jeg snakker ikke med Donbass, de er terrorister, og vi skal ikke, dette er Russland som feil, det er de som har kommet til oss og be om unnskyldning, og etter det så har populariteten hans gått ned, inntil nå selvfølgelig da. Og Medvedchuk ble da mer populær enn han, og da ble han arrestert. Vi kan hoppe tilbake til presidenten før den sittende presidenten, han som flykta, så var han også en pro-russisk president som ville knytte seg nærmere mot Russland? Poroshenko? Ja. Nei. Han hadde tidligere gått forhold med, han er jo sjokoladekongen, han drivet sjokoladeimperium, så han hadde jo tidligere gått forhold med Russland, men denne konflikten endret jo på det. Men det er som med Zelensky, han er jo en komiker, han er TV-stjerne, jeg har sett en haug av russiske filmer hvor han er med, hvor han er en av stjernene, så disse hadde alle godt forhold med Russland, men når de ble satt inn i rollen de er i, så har de tilpasset seg den, da. Og det har ikke vært noe, det diplomatiet har ikke funnet, det har ikke hent, og selvfølgelig, man skal ikke si dette er bare Zelenskyj sin skyld, for de er jo under press, det er ikke bare nasjonalistene som legger press på han, det er jo, Russland har jo nå tatt Krim, de sa at nå er det vårt land, og de har støttet de opprørerne Donbass, så det er jo, dette skaper jo mye misnøye blant mange ukrainere, så det er ikke bare, man skal ikke oversimplifisere da, si at disse er antiruske og disse er prorussiske. Mm. Ok, men så, hva tenker du, altså, hva er grunnen til, hvis vi hopper tilbake til de to aspektene som du presenterte helt innledningsvis her, er Russland en revisjonistisk makt, eller en status quo-makt. Hvorfor har Russland invadert Ukraina nå? Har det vært en plan hele veien, tror du? Også vært NATOs frykt at hvis ikke Vesten hjelper Ukraina, så kommer på et eller annet tidspunkt Russland til å sluke Ukraina? Hva tenker du om de to aspektene der? Og gjerne liksom, Bård, vi kan ta en og en her. Jeg har hele tiden sett på Russland som å være status quo, men jeg forstår ikke det de har gjort nå da. Så, kanskje vi tar forskjellen på hva mener du med at Russland er en revisjonistisk eller en status quo makt? Ok, så en revisjonistisk makt er en som ønsker å endre på forholdene på bakken, altså ekspandere den posisjonen de allerede har. En status quo makt er en som ønsker å bevare det de allerede har, så de da opererer mot den revisjonistiske makten og prøver å forhindre dem til å endre det som er status quo. Og grunnen til jeg kaller dem status quo er ikke fordi russerne er så mye bedre enn oss. Det går heller mer på maktbalansen da, etter den kalde krigen. All makt var konsentrert i Vesten. Russland var fantastisk svake. Dette er ikke et tidspunkt du begynner å bygge et imperie på. De er svake. De ønsker å kunne bevare sin eksisterende posisjon, og de så da at NATO sa det omvendte, for NATO-kallkrigen hadde vært status quo-aktør. Vi ekspanderer ikke, og vi går ikke og angriper andre land utenfor vår grense, sånn som det som skjedde i Jugoslavia, Libya. Vi gjorde ikke det under kallkrigen, men da så vi at NATO mer begynte å ta mer revisjonistisk, da, men hvor de går utenfor egen grense og begynner å endre på ting. Og det var dette, også hvordan har Russland brukt makten sin? Igjen, første gang var jo Tjetjenia, og igjen, dette var jo en status quo. Dette var jo ikke et territorium som ikke var deres, det var en del av Russland. De så at det kunne forsvinne, og de ønsket å bevare situasjonen sånn som det var. Men igjen, status quo betyr ikke, vi bruker ofte som de snille mot de slemme, det de gjorde i Tjetjenia var jo helt groteske, brutale krigsforbrytelser, så det betyr ikke at man er på den rette siden av historien nødvendigvis, men det de ønsket å bevare situasjonen, pass på at landet ikke rives opp. Og så hadde du Russland sendte veldig kort noen styrker til Pristina i Kosovo når de så at NATO kom til å invadere, og ja, de skjønte fra begynnelsen at målet kom til å være å rive fra Kosovo fra serberne. Men
men de måtte jo trekke seg ut, for de hadde jo ingenting. Mm. Men det var jo også å bevare situasjonen som det var, så forhindre at NATO da bryter opp dette landet. Og så hadde vi igjen i 2008, som vi snakket om, det var jo da NATO hadde ønsket da å bevare sin posisjon. Georgia skal ikke forsvinne inn i NATO. Sør-Ossetia skal ikke integreres, om det betyr at den geopolitiske situasjonen endres. Og så hadde du til slutt Ukraina i 2014. De så hva som kom ned veien. De sa, nå er det nytt Syrie i Ukraina, og de er veldig antirussiske. I løpet av neste årene så kommer vi til å bli bedt om å forlate marinbasen vår i Krim, den mest strategiske de har forresten. Dette ville bli sett på det verste nederlaget, ja, på Gud vet hvor lenge. Så det var da de da sa, det er første prioriteten vår må bare være å ta tilbake og beholde Krim, og det var det de gjorde. Så igjen, er det forenlig med folkeretten? Jeg vil si nei. Folk sier jo at de har sitt eget parlament og alle disse argumentene, men det er veldig vanskelig å organisere et referendum mot styresmakten i Kiev og si at det er støttet av folkeretten. Men er det en status quo-handling? Jeg vil argumentere ja, fordi de vil beholde basen sin i Krim. Men det som har skjedd nå, jeg vet ikke, det er jo forenlig med status quo med tanke på hovedmålene så er ikke NATO inn i Ukraina, få amerikanske våpensystemer ut, vi må bevare status quo, dette er en buffer, en nøytral stat. Og det er jo, men grunnen til å si at nå er jeg blitt usikker, det er fordi om de ikke får en nøytral stat, så kommer de da, om de ikke får det gjennom diplomati, så kommer de til å gjøre det brukte makt, da kommer de til å sette seg i Kiev, de kommer til å dele opp Ukraina i to, og da og de da vil naturligvis drifte fra hverandre, for Ukraina er ganske splittet internt også, og da kan det, og om de gjør det, og det noe absorberes inn i Russiske Federasjonen, da begynner det å bli vanskelig, og da dette skillet mellom status quo og revisjonistisk, det blir mye mindre tydelig, og da blir det vanskelig for meg å komme med samme argument, selvfølgelig. Det er vanskelig for, altså Vesten og Ukraina har fått, skal vi se, Ukraina vestlig side og Vesten har fått et veldig godt argument på, altså hvordan kan vi stole på at hvis vi gjør militariserer Ukraina og gjør det nøytralt, hvordan kan vi stole på at Russland ikke kommer til å gå inn her senere, bare se hva dere har gjort allerede. Så liksom, det er jo, som du sa kanskje, som du sa også hintet om i starten, at det kanskje strategisk sett den invasjonen her ikke har vært den aller klokeste, at det har ja, ifølge hva var det Tøye sa, at sannsynligvis så har Putin sammen en liten gruppe, en kjerne rundt seg, liksom bestemt seg for å gjøre dette her, og kineserne visste kanskje ikke om det en gang, og så videre. Altså er det Putin som spiller et høyt spill her, eller er det, hva tenker du? Ja, det er et godt spørsmål, fordi jeg tok også feil med dette, jeg hadde ikke ventet at du skulle gjøre dette. Og som sagt, jeg skrev jo også artikkel, jeg skrev av russisk medie, at Russland har egentlig nå oppnådd akkurat det, mye av det de ønsket, fordi for det som var frustrasjon for russerne var jo at i 30 år så hadde europeerne nektet å snakke om paneuropeisk sikkerhet. Hele konseptet at Russland har legitime interesser, og at kanskje NATO er en trussel mot dette, og vi må finne et eller annet paneuropeisk arkitektur som også tar hensyn til deres sikre interesser, det har vært helt slått av agenda nå i 30 år. Og ved å mobilisere styrken sine, legge press på NATO, så for første gang så hørte hun helt nye ting fra, du hørte Macron si vi kan ikke fortsette med dette her, vi kan ikke, NATO-ekspansjonisme kan ikke være, det kan ikke være fundamentet for europeisk sikkerhet lenger, vi kan ikke øke vår sikkerhet på bekostning av Russland, for da vil de svare på en måte som undergrav vår. Alle disse tingene som russerne hadde håpet å høre om i 30 år, alt virket som det gikk i riktig retning. Og det var derfor det så ikke ut til at det kom til å komme noe ut av denne avtalen. De ønsket jo også at Vesten skulle dytte Kiev til å implementere denne Minsk-avtalen for å forsikre at det ble nøytralt, men de så aldri noe av dette, men det var helt nye ting. Man så også i topp thinktanksene i USA, de sa, og så vet du, kanskje nå USA etter 7 år kanskje burde tenke litt om, kanskje burde presse Kiev til å implementere denne Minsk-avtalen, kanskje burde finne et kompromiss. Alt hva Russland var ute etter lå jo, det kom sakte, men det så ut som om det var noe håp der, vi var på riktig retning. Men med den invasjonen, det har jo, det har jeg ikke skjønner, det ser som om de flyttet på sjakkbrikken sine litt grann alle, og vi begynner å komme mot denne løsningen, og så plutselig er bare hele sjakkbrikken blir kastet i luften, og det er dette jeg ikke forstår, fordi som sagt strategisk, nå kan jo ikke NATO si, vi kan jo ikke si nei,
Vi kan ikke si nei til våpen, vi kan ikke si nei til noe, for nå ser vi at Russland har begått en stor urett, og, og ja, selv når følelsen begynner å roe seg litt, det har endret på alt, vi kan ikke gå tilbake igjen. Så, så jeg hørte, jeg tror jeg sa det også, at nå, alt dette har ikke noe å si lenger, nå det er en ny virkelighet. Jeg er halvveis enig med den, jeg er helt enig i en ny virkelighet, vi kan ikke gå tilbake igjen, men om vi ikke forstår hvordan vi endte opp her, så, så kan vi ikke finne en løsning heller. Vi kan gå tilbake, men vi kan ikke fortsette på den retningen der. Og jeg tror, jeg vet ikke, folk sier ofte at Putin er veldig pragmatisk og kalkulerende, men han også ganske, dette med å se på Donbass som har blitt bombet og alle disse følelsene mot denne felles nasjon fra Kiev fra 1000 år siden. Dette er noe som står veldig sterkt i han. Da. Så, han, så jeg vet ikke om, jeg vet ikke hva som har gått. Så han ser annerledes ut også, har jeg lagt merke til. De siste talene hans, han jeg vet ikke. Hvordan, altså, på at det er noe som har nevnt, at det er forskjellig med ansiktet hans, og at det er noe med holdning, at noen mener at han er syk, at han er døende. Altså, hva skal vi tro på? Nei, jeg skal ikke utelukke noe, men jeg vil tro at dette er fantastisk mye stress, og jeg vet ikke hva, jeg vet for helt ærlig hva de rasjonelle kalkulasjonene er, men jeg var jo nå i Sochi for et par måneder siden i oktober, og da var jo Putin der for å gi en tale ved Valdai, og da var det jo frisk og ja, litt humor, og ja, kontrollerer rommet på en måte med talene sine, og veldig og alt ja, virker som normalt. Ja, alt virket veldig normalt, men nå virker han ja, det er noe annet, jeg er veldig forbannet, jeg vet ikke hva det er det presse? Jeg har ikke lyst til å jeg har til noen journalister sånn, og dette er på det Putin tenker, og så later det som de har et vindu inn til huet, så jeg har ikke lyst til å gjøre det, men det han oppfører seg noe forskjellig som han har gjort tidligere. Men det er selvfølgelig at dette her er jo kanskje også skjønner alvor i dette. Vi er jo på vei ned mot atomkrig, men de kan ikke styre vekk heller. Hva kan de gjøre nå? Jeg mener, jeg kan spørre deg også, hva kan Russland gjøre nå? De har låst seg fast på den måten her. Går de ut nå, så kommer NATO rett etter dem, og dette er også helt umulig. Ja. Og blir de, så må de begynne å eskalere nå. Mer elendighet og krig, og død i Ukraina, mer sjanse for atomkrig med NATO. Vi sitter helt låst fast. Som sagt, mitt råd til NATO ville vært ja, vet du, la oss gå til Russland, så vi vet at dere må avslutte denne krigen med en gang, men så må vi også bli enige om et paneuropeisk sikkerhetssystem hvor vi har vært til deres sikkerhet, men det kan jo ikke skje noe. Klima er helt, det tillater jo ikke det. Så det er det jeg mener. Dette her ga, for meg, dette ga ikke noe mening. Dette var veldig ikke strategisk på noen måte. Hva tenker du om de sånn uttalte årsakene til at de, for det var jo å snakke om å at man går inn med som en frigjøringshær eller fredsbevarende styrke, eller hva det blir kalt, og så er det jo riktig også, som du sa i starten her, og som Toys sa, at det er jo ikke en fullskala invasjon dette her, med full pupp, det er jo mindre styrker og flytting av sjakkbrikk på sett, og hvis det hadde vært en fullskala invasjon, så hadde vi sett et helt annet trykk fra russerne. Så hva tenker du i årsaken til å ha sagt at de skal bevare freden i Ukraina, de skal avnazifisere Ukraina, og de skal disse uttalelsene her, hva legger du i det? Ja, nei, frigjøringen, det spiller jo akkurat på det samme hvem de ordentlige ukrainerne, som jeg nevnte, skal snakke om etterpå, er jo som vi godt kan snakke om, er jo at Ukraina har ofte vært veldig delt mellom øst og vest, så for oss, de virkelige ukrainerne er jo vestukrainerne, de som ønsker å være med i NATO og skille seg fra Russland, og at det er det de ønsker, men for russerne, de virkelige ukrainerne er de som ønsker og så føler at de er på en måte et folk med russerne, de ønsker å være beste med russerne, gjerne allierte, for dem, det er de ordentlige ukrainerne, så så dem de ønsker da frigjøre, om du vil, da, fra det styret Kiev, som nå ikke representerer dem. Så det argumentet, nazifiseringen er, ja, den er også kontroversiell. Der har vi to veldig, ja, hvor vi ikke snakker samme språk også, lenger, to forskjellige virkeligheter. Det finnes nazistiske grupperinger, men de er veldig små, men de har mye innflytelse.
Så i vest så sier vi nå, nei, det finns ikke noen nazister, og i Russland sier de, nei, nesten alle er nazister. Og det, ingen av disse delene her er sant. Det som det du ser er flere grupperinger, sånn som Azov-bataljonen, og som da, ja, det går med den Wolfsangel på uniformen deres, det det ikke basert på en nazistisk symbol, dette det tyske nazistene brukte, flaggene deres har dette symbolet, de, ja, så det finnes nazistiske grupper, og disse er da, det var de som samarbeidet, ja, de neste generasjoner som samarbeidet med Hitler, og rett etter 2. verdenskrig så begynte amerikanerne også å samarbeide med dem, da, for å så splittes inn i Sovjetunionen. Men er de, er de frihetskjempere, eller er de bare fascister? Vel, det igjen, det må ikke være ekskluderende. Det er de som har kjempet, i Sovjetunionen var det som kjempet mest for uavhengighet, og det er de som også kjemper nå hardest mot russerne. Så det kan være begge deler. Men som sagt, på Maidan så var de, hadde de en veldig sterk tilstedeværelse, og det ser vi med alle disse skjoldene, og alle hadde skrevet SS på seg, eller 88, som er 8. bokstaven i alfabetet, HH, så Heil Hitler. Alle disse var jo til stede. Og det pleide ikke å være så kontroversielt. BBC lagde en liten sånn dokumentar rett etter kupp i 2014, hvor det da poengterte at oi, det var det town hall i Kiev. Det var jo prydet av nazistiske flagg og alt dette her etterpå. Og BBC sa, altså, dette er et problem vi må ta hånd med. Men vi ønsket jo også ikke splitte opp, skaffe for mye interne spenninger, i hvert fall ikke noen konflikt med Russland begynte å gå opp. Og da så i 2014 da Donbass sa, vi anerkjenner ikke det nye regimen i Kiev, vi ønsker også uavhengighet nå. Og da sendte jo Kiev mange tropper mot Donbass, og mange av dem, de ville ikke være med på dette, de hadde ikke lyst til å skyte mot egen befolkning. Og forresten, det var det samme som skjedde i Krim, bare for en litt rask sidespor. Det var jo når Russland tok over Krim, 75% av hele marinen deres enten gikk over til Russland, eller bare deserterte. Så de faktisk tok av ukrainske flagget, pusset på et russisk et. Og dette viser liksom problemet i å stå så nært noen. Det er på en side, ja, vi står så nært at hvem... At du kan bare putte på det utlandske flagget til dem som tok over landet. Men på andre siden så er dette noe... en trussel da mot suvereniteten, om Russland sier vi virkelig er et folk, vi er så like, sier de at vi ikke er et eget land, og da blir dette, denne nærheten blir en stor trussel, og dette var jo problemet også i Donbass, når de sendte disse styrkene inn mot for å slå ned på dem, at mange var jo fra området, de hadde ikke lyst til å være med på dette, og da igjen ble det nok en gang disse grupperingene, sånn som Azov og de som da bruker nazistisk symbol på flaggene, som slo til. Men igjen, bare for å poengtere en gang til, det betyr ikke at alle i Kiev er nazister. For eksempel presidenten Zelensky, han er jo jøde selv. Men har de brukt noen av disse grupperingene fordi de er kampdyktige? Og ja, det er jo noe som er kjent også i Atlantic Council, alle disse ja, veldig nært NATO-tankesmine, de har anerkjent at dette er et problem, at det finnes. Men å sverte alle som det er der blir deres propaganda mot vår, og det, i min mening, det stemmer ikke. Så avnazifisere, ja, om det betyr at alt av styresmakten i Ukraina ikke kan være der lenger, da er dette en ganske radikal tolkning. Om det er da å få disse elementene ut av den ukrainske hæren, da, men det er likevel, ja, det blir veldig fort kontroversielt, men... Det er jo tvilsomt, altså, jeg har lest mange artikler og reportasjer lenge før, altså invasjonen er nå helt tilbake liksom, på 2010-tallet, at det er jo åpenbart et neonazi og et ultranasjonalismeproblem i Ukraina. Så er spørsmålet liksom, på at hva er størrelsen på det, hvor mye kraft har de, slagkraft har de, og så er det jo da også, det er jo veldig beleilig da også i en sånn argumentasjonsrekke fra et russisk perspektiv å si at vi skal få bukt med den voldsomme nazifiseringen som foregår i Ukraina? Ja, nei, det er noe som, og som sagt, i 2. verdenskrig, Sovjetunionen tappte jo 27 millioner, så dette er et veldig følsomt tema, også det er noe som sagt får skapt mye sinne, og det er mulig at det var noe som hjalp til å bryte ned dette diplomatiet, da, fordi når de diskuterte med
når jeg argumenterte, Russland har fått mye av det ønsket når vi snakker om paneuropeisk sikkerhet, dette var en suksess, la oss stoppe her, at da de for eksempel snakket med tyske kansleren, han Scholz, han sa jo fra Sør-Russland, vi må gjøre noe med avnafisere Ukraina, det begår folkemord i Donbass nå, og så sa tyskerne, nei, dette er latterlig, det er ikke noe folkemord der, at dette her er noe som får ja, kanskje noe av det rasjonelle, noe av sinnet virkelig til å gå av i mye av russiske ledelsene. Eller så tror jeg også, jeg vet ikke, nå skal vi ikke snakke stygt om Stoltenberg, men jeg tror ikke han hjalp heller for å være ærlig, fordi han gikk ut hele tiden og sa Russland skal ikke noe, det er ikke noe å si, så det er ikke med i NATO, de skal ikke ha noe vet over oss, dette er helt uakseptabelt, men igjen, for oss, det høres jo helt fornuftig ut, hvorfor skal de ha noe å si over vår organisasjon? Men fra russerne, de har en annen verden, hvor de er jo det største landet i Europa, største befolkning, største landterritorium. Plutselig står han der og sier, vet du, NATO er eneste organisasjon for sikkerhet i Europa, dere er ikke med, dere skal ikke noe si i Europa. Dere er største land kanskje, men dere har ikke noe dere skal si i Europa. Og så ser de, hvem er du? De kaller en bankmann, så er det en norsk bankmann her, og skal fortelle oss at vi ikke har noe å gjøre i Europa. At igjen, dette... provoserer? Ja, det provoserer noe forferdelig. Jeg tror ikke man er helt klar over hva slik sånn uttalelse gjør der, og da kan man spørre seg selv om det går litt ut av rasjonaliteten, fordi jeg mener at Russland ofte, at det opptrer som en rasjonal aktør, men politikere er også mennesker, og den følelsen av ydmykelse, og dette er noe som står også ganske ganske sentralt. Hva med det annet problem i Ukraina som også lest og så vel også er en sånn på en måte årsaken at som jeg vet ikke om det er Russland eller Putin har også nevnt, for du bare arresterer meg på om det er, altså de vil også komme til livs med korrupsjonen i Ukraina, at det er ekstremt høy korrupsjon, er det det i Ukraina? Sett med som russisk perspektiv da? Ja, det er jo korrupsjon i internasjonalt perspektiv, også for den saks skyld. Ukraina? Ja, det er oligarkene har veldig, veldig mye kontroll. Som sagt, han Poroshenko, som var president, han var jo en oligark, han var jo, som jeg nevnte, sjokoladekongen. Zelensky ble jo hjulpet til makten, også en oligark. Det samme stemte jo også på russisk side. Putin ble også hjulpet opp til makten av en oligark, som han etterpå gikk mot. Så det er mye korrupsjon her enn har mye å gjøre der, så kontrollerer oligarkene, så kan du fort kontrollere landet. Så, Men er det korrupsjon fra begge sider, altså både fra liksom, midler og støtte fra Vesten og fra Østen? Er man like god her på å infiltrere liksom, Ukraina? Ja, det var jo det noe som ikke dukker på i våre nyheter ofte, men som da vises på, ganske ofte på russisk TV, er jo det nettopp etter 2014, når Vesten hjalp til med å støtte et regimskifte der. Noe av det første som skjedde var jo at noen av de største gasselskapene i Ukraina, Joe Biden, sønn, ble satt inn der. Så han vet jo ingenting om Ukraina eller gass, men plutselig ble satt inn i styret, fikk en $50,000 i måneden eller et eller annet sånt i lønn, og alle disse veldig nære avtalene hvor de da hvor de ble sett på som å så som igjen skal du kontrollere Ukraina, så må du også ha et finger inn i økonomien deres. Og nettopp, skal du skille Ukraina totalt fra Russland, så må du også kutte de økonomiske båndene. Så, det var korrupsjon der før 2014, og det er korrupsjon etter 2014. Det er ikke så mye som har endret seg. Jeg så et godt poeng med Russell Brand, tror jeg, som sa det sånn. Vi hører jo hele tiden på en måte, hva er det russiske interessene, hva er det beste for Russland, hva er det de må passe på rundt for sin sikkerhet og så videre, og så hører du NATO og Vesten at vi må liksom ha vår sikkerhet og passe på at vi har russerne liksom på avstand her, og at vi har masse NATO-land og vi har en sterk allianse og sånt, men det er jo et godt poeng for han, er sånn, det er veldig sjelden du hører hva ville det vært det absolutt beste for Ukraina som nasjon. Ja. Hva ville vært det best case scenario for Ukraina sånn som verden er skrudd sammen? Nei, det er et godt poeng, og det som ofte er problemet med Ukraina nå har jo blitt en brikke i et stormaktsspill. Den blir revet i to veier, og dette, så igjen, det hadde vært
om vi hadde virkelig vært ordentlig humanitære, så kunne vi ha gått inn, og om det hadde vært første prioriteten til alle, så hadde det vært et fint ståsted, fordi men svaret er også at Ukraina, som sagt, det har vært ganske splittet og delt. For eksempel, alle valgene, siden de ble uavhengige, ser du jo i Vest-Ukraina, de vestlige regionene, så ser du jo at 90-95% stemmer på den ene kandidaten, og i Donbass, østlige områdene, så er 90-95% stemmer på akkurat den andre. Så deler det seg nesten helt ned midten i alle valgene, og det blir nesten da 51% som skal dominere de 49, og dette er jo ikke akkurat slik demokrati skal fungere heller, og det kan veldig fort bli ustabilt. Og det er altså noe av problemene nå av det Russland har gjort da, når de tok Krim, og de nå har erklært uavhengighet for Donbass. Nå kan ikke de, og selvfølgelig droppe et bombe på ukrainerne, nå kan ikke de russiskvennlige vinne lenger i Ukraina, i valg. Mm. Og i Vesten kan vi si jippi, nå blir bare de vestukrainske som vinner valgene. Men det er ikke nødvendigvis bare positivt, fordi Russland kan uansett ikke akseptere en antirussisk, eller i hvert fall ikke en NATO-alliert Ukraina. Og om de ikke har da folk på sin side, da må de begynne å benytte seg av andre midler. Så som sagt, dette er den røde streken som ikke kan krysses, da, som vi har krysset. Ja, det... hva tror du liksom post-invasjonsmålene er nå? Liksom, det har liksom vært snakk om at hvis Ukraina ikke kan være nøytralt og en buffersone, så skal... Er det i russernes interesse å bare knuse Ukrainas militære og infrastruktur, alt bare ned på en bunn, sånn at de virkelig bare river landet fullstendig i stykker innenfra? Eller er det faktisk å få inn et nytt styre, et nytt regime der, en ny president? Og liksom, er det det, tror du, som, er det en av de to som man ser på nå? Ja, det var jo... Det å rive opp og ødelegge Ukraina, det er jo... Ja, John Mersheimer holdt en skrevet artikkel i 2014 hvor dette var argumentet hans. Da. For eksempel, det er også litt basert på hva USA gjorde i Vietnam. Deres argument var jo om de ikke klarer å slå nordvietnameserne, la oss i hvert fall bare bombe stykke land og ødelegge det til den grad at ingen kommer til å se mot Vietnam som en modell å følge, at dette er ikke noe stjerne i den kommunistiske verden. Og fra Mersheimer, han argumenterte dette her, at skal Ukraina være et anti, altså se for en bro mellom øst og vest, om det skal bli en frontlinje mot Russland, så kommer de til å, ja, da kommer de bare til å ødelegge så mye som mulig. Enten kan det finnes, det hadde vært alliert, men det kan ikke skje. Er det nøytralt, så er det beste alternativ, hvis ikke, så må du bare ødelegge hele. Det var det Mersheimer sa. Jeg tror ikke det nødvendigvis hadde vært det lureste. Jeg tror for Russland, jeg tror mest sannsynlig, om de ikke får noe diplomatisk ordning fra Vesten, og det ser ikke ut til at det kommer til å skje noe, som sagt, i dette klima, da kommer de vel til å gjøre noe med makt, om da forhandlingen med Kyiv ikke går noen vei. Det de da ønsker er sannsynlig selvstyre da, for flere av regionene. Fordi det de tenker er, ja, la oss si for eksempel at du splittet Ukraina i to, det kan være ett land, men på en måte, la oss si det har vært en president i hvert land. Da kan jo Russland trekke seg vekk, fordi disse to presidentene vil aldri vært en om noe som helst. Fordi det som kjennetegner Ukraina er som sagt at det er veldig, det er naturlig splittet, så om Russland ikke gjør noe som helst, så kan dette naturligvis falle tilbake. Om amerikanerne, om NATO ikke er der, og Russland går ut, så kan dette naturlig da falle inn i den nøytrale statusen. Og årsaken til dette er jo at måten Ukraina splittet på er jo ja, hele historien deres. Hvem er ukrainerne? Fordi i Vest-Ukraina så har du en nasjonal identitet, og dette er jo, vi er jo en etnisitet, vi har en kultur, vi har et språk, dette er hvem vi er. Men hvordan kan du forklare at ja, russisk tales over hele landet, og kulturen er smeltet sammen? Vel, da er dette er russisk imperialisme, så dette er nasjonal identiteten. De har vært russisk okkupasjon i hundrevis av år, ydmyket, de må nå avrussifiseres, og kunne legge seg opp mot Vesten. Og dette er jo i Vest-Ukraina, men i Øst-Ukraina er det jo noe helt annet. Alle disse regionene fra Kharkov ned mot Odessa, det var jo det de kalte Novorossiya mot slutten av 1700-tallet. Og disse ble lagt til når Sovjetunionen kom i stand i 1922.
Men dette var jo russiske territorier, russiske folk, så dette er jo etnisk russere, russisk tale, russisk kultur. Så fra det perspektivet, de sier jo, nei, men Ukraina er et bietnisk land. Mm. De har to etnisiteter, vi har to kulturer, vi har to språk, dette er det offisielle. Og hvordan ser disse to gruppene på hverandre da? Vel, for vestukrainerne ser jo de østukrainerne som noen som prøver å, østukrainerne prøver å bevare den russiske imperialismen ved å fortsette å ha russisk som offisielt språk, bevare forholdet med Russland. Og i Øst-Ukraina så ser vi på Vest-Ukrainerne som farlig. Dette er veldig etnonasjonalisme, hvor de da prøver å splitte oss mellom russere og ukrainere, etnisk språk og alt, noe som er mulig da etter flere hundre år og levde i samme stat. Så, så disse er på mange måter ikke forenlige. Nå er det sånn, står det nærmere noen gang, da, men det er jo en av en. Hvorfor jeg sier at denne krigen ikke var så veldig strategisk, at dette kan vise seg å være stor feiltagelse. Men om da den ene, begge sidene får mye autonomitet, da er det ikke noen måte de kan holde seg, da vil de bevare nøytraliteten. Så det er det de kommer til å, det er det, etter min mening, det de kommer til å foreslå. Og det er noe som også bevises på hva de tidligere har gjort. Ikke for avspå, men de hadde lignende problem i Moldova, hvor de hadde Transnistria som prøvde å løserive seg. De er fortsatt offisielt den samme stat, men de Men Russland på tidlig 2000-tallet, så prøvde de, 2003 var det, så prøvde de å, eller 2003, så hadde de Kosak-memorandumet, det de ønsket da, å forhandle fram gjenforeningen av Moldova, da, Moldova Transnistria. Og det de gjorde da, de sa, Transnistria ønsket likt status som Moldova i en slags union, men de er jo veldig små, det var urealistisk. Så Russland da presset begge to til å komme med et kompromiss, og til slutt så ble det enige om, ok, Transnistria skal ha litt autonomi, men de skal ikke kunne dominere, de skal ikke ha lik stemme heller. Men det de skal ha, vetorett over ting som påvirker nasjons sikkerhet, for eksempel medlem i militærblokker, så igjen henvisning til NATO. Så dette var en måte da, ok, dere gjenforenes, men nå dette garanterer deres nøytral status, og igjen som president Voronin sa i Moldova, dette var, begge to måtte gi et kompromiss, dette var rettferdig, dette er, la signere det. Og han var da på vei til flyplassen, de skulle signere disse avtalene, forenes landet. Det som skjedde da, som ikke er vårt stolteste øyeblikk, det er jo NATO og EU, de kom jo inn, og de sa til han, Voronin, ikke skrive ned på dette her, dette forhindrer at dere blir med i NATO og kanskje til og med EU i fremtiden. Så dere har ikke vår støtte for dette, og det var det Voronin sa dagen etter, han trakk seg. Han sa, vi synes dette var rettferdig i avtale, men vi må ta hensyn til at vår vestlige partner må også være enige i dette. Og så igjen, og det var jo litt den tanken, det må være en del av NATO. Dette sitter igjen i Russland, de tenker det samme gjelder Ukraina. Da. Så igjen, vi sitter i to forskjellige verdener, vi snakker om to forskjellige ting, og det er det som er... Det er derfor jeg mener at forståelse er veldig viktig. For du nevnte jo dette selv, at hva heter han, podcasteren? Han britiske... Amerikanske, Russell Brand. Russell Brand, ja. For det var et godt poeng, om du ikke vet av motstanderen, om du ikke tar hensyn til deres sikkerhet, da kan du ikke ha sikkerhet selv, og det er det som ofte er problematisk, når du sier hva er best for norsk sikkerhet, men vi må også da kunne diskutere russisk sikkerhet, om vi kan sette oss i deres sko, da kan vi ikke oppfatte hva det er de ønsker, med andre ord, om vi kan gi dem sikkerhet, da vil de opptre på en måte som vi har det sikrere også, og det er liksom det som kalles sikkerhetsdilemma, da. Og det er noe av det som jeg også synes er frustrerende, fordi om vi virkelig mener ærlig at NATO ikke er noe som helst trussel mot Russland, og det ikke er noe å bekymre seg over, hvordan kan vi forklare russisk politikk i det hele tatt? Da må vi si at all politikken deres avhenger bare av interne dimensjoner. Ingenting vi har å gjøre med er med politikken deres. Med andre ord, eneste kan ha å gjøre med er Putins personlige ambisjoner, drømmer om et imperium, reetablerer Sovjetunionen, altså ting som ikke har noe som helst å gjøre med oss. Og det er det vi også leser i avisen. Da. Det er bare Putin som holder til makten, Russland vil reetablere Sovjetunionen. Men ikke noe tidspunkt så sier vi jo, oi, de opplever en trussel mot NATO her, kanskje vi ikke skal plassere disse våpensystemene rett opp mot grensen. Så dette er jo... Det er en Tormod Heier også sier. Vi har, han er militær, jeg husker ikke hvem stillingen har, han er jo veldig en av de største som snakker om dette. Han poengterer jo også
vi har veldig lite selvinsikt da, med tanke på hvordan vi påvirker deres usikkerhet. Mm. Ja, det er jo sånn våre medieliv er skrudd sammen, og selv om vi egentlig har tilgang på alt, så er jo det at vi sogner til de... det var en som sa at, vi mennesker er veldig travle, vi har jobber og familie og barn og prosjekter, og det vi spesielt kanskje i Vesten gjør, vi outsourcer tenkingen vår til gjerne de største mediene, som da gjør tenkingen for oss, og da tar vi oss, og vi har veldig høy tillit og stoler veldig på at mediene er etterrettelige, og da blir det også på en måte sånn, helt åpenbart at når vi går da fra et skal vi si, norsk medieperspektiv, så blir det jo veldig ensidig da. Og også i sosiale medier så er det jo helt, det er som med alt når ting er på sitt villeste, det er som det er plass til en sak i mediebildet til enhver tid, og hvis du da begynner å stille spørsmålstegn hva enn det er på en måte som er i mediebildet, hvor det alltid er en god og en dårlig side, så er det på en måte, da skrur du deg selv til helvete, hvis du liksom på en måte helt våger deg ut på den slagmarken der, og det er jo sånn, eneste måten liksom å delta eller å si noe imot er at du må vente til ting blir mindre betent da, for du blir liksom slått ned så hardt at liksom du og blir nesten diskreditert, og dette kan du sikkert snakke mer om med dine erfaringer og din arbeidstid i Russland og sånt, vil jeg tro. Ja, som sagt, det er jo litt av min bakgrunn også hvor jeg kanskje havnet etter, men jeg må bare si at det er dette med denne å fremstille alt veldig propagandisk som godt mot ondt. Mm. Dette er jo veldig vanlig i propaganda, og igjen som all, igjen jeg har en ny bok som kom ut om politisk propaganda, så er grunnen til at jeg nevner det, men det vi ofte gjør i konflikter er at vi fremstiller alt som en kamp mot godt mellom ondt, og helt tilbake til 1920-tallet, det Walter Lippmann og alle dem argumenterte, var jo at dette har en positiv og negativ effekt. Det positive er at om vi sier at dette er en kamp mellom godt og ondt, det er veldig fint for å mobilisere opinionen, det er bra å få folket bak oss, men hva er konsekvensen? Og det er at vi kan ikke forhandle. Det er ikke noe diplomati. Hvordan skal du gjøre et kompromiss med ondskap? Da er det appeasement. Det går ikke an. Og dette var jo det han observerte i, altså fra britisk propaganda under russiske borgerkrigen, etter første og andre verdenskrig. Det var veldig vanskelig for amerikanerne å komme inn i denne krigen. Så de sa at dette er en krigen som skal avslutte alle kriger. Dette er krigen for demokratier. Og dette var jo godt mot ondt. Men når krigen var over, da, altså når man kunne gjort et kompromiss mot tyskerne, det gikk jo ikke an, hvordan skal du si at du skal gjøre et kompromiss med ondskap, og dette er noe som vedvarer, det er noe veldig farlig der, og det er nettopp det vi nå ser også, om vi anser at vi har to sider med to forskjellige interesser, kanskje to virkeligheter om du vil, da fred skapes om du forstår motstanderen, du kommer til et kompromiss. Mm. Om du tror at en kamp mellom godt og ondt, det eneste måten du da kan ha fred er gjennom seier. Du må beseire fienden din. Så vi vil ha regimeskifte, vi må slå dem på slagmarken, men på ingen tale, om vi gjør noe kompromiss, dette er ikke noe vi kan akseptere. Mm. Og dette er en veldig farlig innstilling, som legger veien for helt nye konflikter også. Så det er jo, jeg vil si så enkelt, at vi er jo skrudd sammen på en sånn måte, at vi er jo, er det en ting som på en måte vi... Når vi bringer ideer og historier videre, så er det jo gjennom da historier, gjennom storytelling. Altså, jeg bruker ofte drama som et sånt, som en slags forbindelse her, at det er jo det her med protagonist og antagonist. Og protagonist er jo den, gjerne det vi forbinder med helten, og antagonisten er jo da gjerne fienden eller motstandskraften. Da. Og det er jo da antagonisten som da i en historie gjør noe som protagonisten må ta stilling til og løse, for eksempel det kommer inn en og kidnapper kona di, eller stjeler penger av deg, og det skjer noe nytt i livet ditt som skaper ubalanse, og det er det antagonisten som sørger for. Og da må protagonisten gå ut på en reise for å ordne opp et problem her. Da. Og det er sånn, det er jo, hvis vi ser liksom bare sånn super, zoomer ut og ser liksom makro på det, så er det sånn, helt åpenbart, Vesten ser vi på Russland som antagonisten, som er de som er de aggressive, og som er de vi må bekymre oss for, som gjør at vi må gjøre noe, fordi russerne er de er og gjør de tingene de gjør, og at det er Putin og så videre. Men så, fra russisk perspektiv så er det jo som vi har snakket om hele veien her nå, det er jo helt motsatt. Det er jo NATO som er antagonisten, som har liksom gjort ting over, som pusher østlinjer liksom lenger og lenger øst,
och är då och då gör det till russerne som protagonister att de då måste ta stilling till en extern kraft som då skapar obalans i deras världen. Så det är sån det är utvilsamt. Hvis man ska zooma ännu mer ut alltså och liksom från ett personligt stå så sånn, man ska vanskelig se si att NATO inte har varit en antagonist upp i det hela med ska vi se si, sin pushing österöver med NATO-samarbete och och disse lovnaden som gjort ett liksom den kalla krigen sånt att det är flytande det är ju inte bara att kalla en protagonist eller antagonist men det är ju uppenbart vilket perspektiv man brukar och att NATO inte kan och västen inte kan på att sies faktiskt på att det kun det gode här. Nej och det var det jag lade tidigt märkt till när jag gick in i akademi för jag började ju först när jag tog doktorgrad min jag tog det baserat ju på hvordan Russland og Vesten har utbygd europeisk sikkerhet etter den kalde krigen. Og jeg brukte sikkerhetsdilemma da, som hovedkonseptet. Med andre ord, du har to sider, begge to ønsker forsvar, men du ender opp da med å øke din egen sikkerhet på bekostning av andre. Og det jeg synes var veldig det jeg synes var interessant, var jeg ser på hvordan gikk ut fra at hvordan vi opptrer oss, ut fra hvordan Russland tror oss, hvordan Russland opptrer, ut fra hvordan vi tror dem. Men det jeg la merke til er første artikler som kommer ut til konferanser er, ja, nei, selvfølgelig tror russerne oss, helt enig. Vi tror NATO er ikke en trussel, det er jo, vi har konvertert til, fra en militær allians til å være en demokratisk klubb. Mm. Og igjen, det var det jeg synes var så overraskende, for da er det ikke noen måte vi kan, hvordan kan vi diskutere russisk sikkerhet da? Og det var det da, jeg la merke til at dette var en stor gap i litteraturen, og er det ingen som skal forske på hvordan vi tror russisk sikkerhet. Så dette var noe jeg ønsket å fokusere mer på. Men som sagt, det er jo litt problematisk, for man ønsker ikke å høre om det i mediene heller. Det er jo, som sagt, vi liker jo disse historiene. Dette er jo veldig gamle historier. De går jo helt fra ja, tusen år gamle religiøse historier til populære kulturen. Dette er ja, protagonisten som kommer og som blir kastet ut i kaos og i den prosessen å kunne overvinne fienden så får de renset dekadent i seg selv og alt dette er veldig gamle historier som er virkelig bygget inn i biologien vår så jeg tror nei, jeg tror hvis ja, hva skal jeg si det, ja, men det er jo akkurat det altså det er jo et sånt tilleggspoeng at det sånn, i dramaen og historiens verden så er det jo sånn at protagonisten kommer ikke bare ut liksom, det kan være en trist eller seirende slutt, men man får også renset opp i sine egne feil. Da. Det er vel også liksom, litt essensen i historiefortelling, men ja, nei, jeg synes jo det perspektivet er interessant, da. Vi kan jo hoppe tilbake til det der, en ting jeg hadde tenkt litt på her, var jo det med hvis Ukraina, la oss si at hvis det hadde blitt til to nasjoner, en vestnasjon og en østnasjon, ville russerne vært happy med en sånn løsning? For altså, det vil jo egentlig bare, helt åpenbart at Vest-Ukraina da ville blitt med i EU, og det kanskje kom til NATO, og de ville uansett grensa noe til Russland, og problemet ville jo fortsatt vært der, selv om på en måte da russerne hadde fått sine, skal vi si, russiske territorier og sitt russiske folk bak sine egne grenser, så ville det jo fortsatt vært mye av den samme problematikken da, med det her buffer-problematikken? Jo, nei, vel, de må kunne gjøre et kompromiss på et eller annet nivå også, men til hvilken grad de kunne akseptert noe i den retningen, det vet jeg ikke. Som sagt, det er mange ledende faktisk akademikere i USA har poengtert helt siden 2014, da, fra Stephen Walt og Mersheimer, alle disse her har argumentert at vi må få til en neutral løsning, at det må være det beste kompromisset, noe som alle kan leve med, men jeg så akkurat hva det går, Mersheimer, han er mest respektert akademikeren i USA, han blir nå uttenkt som en, at han legitimerer krig i Ukraina, for han sier at russerne kan ikke leve med det, men det er den ideen om du viser forståelse for konteksten, hvordan ser Russland på det, at man da fjerner hele skillelinjen mellom å støtte en krig og forklare hvorfor russerne går til krig. Så han blir jo nå anklaget for å støtte invasjon og alle de forferdelighetene som ukrainske folk lider under nå, så det er så jeg vet det er vanskelig å si, det er vanskelig for å komme frem til hva begge sider ville akseptert i et kompromiss. Men det er noe, det er i hvert fall det har vært et fint begynnelsespunkt å snakke om, fordi ofte så
Man leser jo mer i avisen hvordan det skal løses. Vi snakker om at kanskje noen fjerner Putin fra makten, kanskje han går ned. Mm. Men jeg tror ikke vi helt forstår hva som vil etterfølge dette. Vi går ut fra at om Putin går bort, at det da kommer en ny Jeltsin på plass som bare vil gjøre alle kompromisser og bare, nei, bare kom NATO inn. Men det ofte folk ikke forstår at hvorfor Jeltsin forsvant. Hele politiske plattformen hans forsvant. Var etter, på begynnelsen av 90-tallet, Russlands eneste politikk var vi har lyst til å være med i Europa. De begynte til å kutte forholdene sine til Sentral-Asia, Kina. De hadde ikke lyst til å gjøre med autoritære stater. De ville bare integrere med Vesten. Det var alt de skulle gjøre. Drømmen om dette, ja, store Europa om du vil. Mm. Og når vi da bestemte at nei, dere skal ikke være med dette nye NATO, det er ikke noe hensikt, den kan stå på utsiden. Da hele denne liberale plattformen falt jo sammen. Jeg husker da hans utenriksminister, som var da Andrei Kosarev, han var veldig, veldig liberal. Han har nå tatt amerikansk statsborgerskap og flyttet til Florida, men noe uvanlig. Men selv han sa jo, hva er det dere gjør mot oss nå? Om vi ikke får være med, dere vil tvinge oss til å bli en stor makt igjen, fordi vi kan ikke være en svak, lite land på utsiden. Da må vi begynne å ruste igjen. Så dette er jo så jeg tror ikke vi vet helt hva som kommer til å fortsette etter han. Og som sagt, etter Russland tok Krim i 2014, dette var ikke bare Putins personlighet, dette var ufattelig populært, nettopp fordi det så ut at det var veldig urettferdig at jeg hadde på en måte mistet den. Men det mange presset for, Donbass, de prøvde jo allerede i 2014 å få uavhengighet de også, noe som Putin ikke ville være med på. Det var jo mange av haukene, om du vil. De dyttet jo han for mye sterkere reaksjoner. Han sa, vet du, kanskje vi har, nå har vi presset Vesten veldig hardt der, kanskje vi må prøve å få løst dette her. Og haukene, det var de som dyttet han og sa, nei, vet du, du får ikke noe av dem, du gir svakhet, da kommer de bare til å straffe oss. Så poenget mitt er ikke at nettopp at Putin er en at man må se på han som en kjernekar og ordentlig bløthjertet og alt. Det er ikke det som er poenget mitt, men hva er alternativ? Det finnes ikke noe veldig pro-vestlig alternativ. Det største opposisjonen i Russland er Kommunistpartiet. Det var de som dyttet gjennom i Duma dette forslaget med å anerkjenne Donbass, som da Putin har fulgt. Det er der presset har ligget. Det er ingen som presse på andre siden og si, gi tilbake Krim, ta oss, NATO kan komme på grensene våre, så det finnes ikke. Så nei, jeg tror da han går, jeg tror ikke vi nødvendigvis får noe bedre alternativ, så jeg tror vi må forberede oss på at, og vi kan ikke slå dem på slagmarken heller, det kommer til å ende opp med atomkrig, så på et eller annet tidspunkt må vi sette oss ned og finne noe diplomati. Jeg tror nå er alternativet mellom en det vi kan se på en urettferdig fred, som da ville vært, Russland blir belønnet om du vil, for det de har gjort. Eller så har vi en rettferdig krig, hvor vi da går fullt ut mot hverandre, og føles sikkert veldig rettferdig, men det kommer til å, ikke nødvendigvis det beste for oss, da, eller for dem for den saks skyld. Eller Ukraina, bare samtidig. Ja, ikke sant, Ukraina, og det må ikke glemme de oppi det hele. Altså, hva ville vært det beste for Ukraina? Det hadde jo også vært et bra utgangspunkt, ja, for alle som bor i Ukraina. Så det er jo mye som tyder på at liksom det landet er sånn, enten eller kommer til å bli revet i stykker på et eller annet vis. Om ikke det blir delt opp, så vil det jo ta lang tid før de kommer seg opp på beina igjen. Men det er den der, hvordan skal dette ende når det har eskalert så inn i helvete som det har gjort, at altså begge parter må gi avkall på noen av de harde kravene her nå, og det før det eskalerer for mye. Og det er som du sa innledningsvis, at det er en, jeg synes det er en farlig, farlig holdning at hvis Vesten da ser på liksom at dette her, at nå er det all in, vi skal, altså, nå skal Russland trekke seg fullt tilbake og Putin ryker kanskje, at det er liksom det eneste scenariet for løsning her, mens da russeren vil ha tilsvaret, så på en måte da eskalerer det så langt at hvis ikke vi får Ukraina, så flyr det bomber over hele Europa, da, bring it on. Så da, det er jo liksom worst case scenario, at forhåpentligvis er det at man må gi avokal på begge sider av å finne frem til midlertidig løsning. Jeg kan ikke skjønne noe annet på en måte som er bedre for menneskeheten og for ukrainerne da. Ja, som sagt, det med ukrainerne er også viktig, for når man i akademia og når man snakker om
geopolitikk, at det blir jo veldig, man tar jo en litt avstand fra hele, og ja, prøver å se det med litt kalde øyne, om du vil. Men som sagt, man må jo forstå nettopp hvor alle disse følelsene kommer fra, fordi ja, det er jo ja, som sagt, jeg har bare flere ukrainske venner, både her i Norge og i Russland, og de mange av dem er helt knust, de får ikke tak i sine ja, familiemedlemmer, og ja, de har det veldig forferdelig, og det kommer til å bli mye verre nå i dagene fremover, da. Så som det kunne vært et eller annet startepunkt, la oss se hvordan vi kan få en at det er vår felles interesse, for nå har vi ingenting vi ønsker felles, men det er i hvert fall som Russland også har en interesse. Jeg har passet på at ikke alt for mange ukrainere blir skadet, for jo mer som blir skadet, jo verre kommer dette her til å uvanskelig blir det å rette opp forholdet i ettertid, ja, og de ønsker å rette det opp, og de har grunner til å tro at det går an, men jo lenger dette går, jo verre er det for dem, og vi kan si fra vår side også, om vi ønsker å få en slutt på lidelsen, la oss, om det kan være første prioritet, så hadde det vært fint, fordi som sagt, det kan ikke bare være politikk heller, dette er jo humanitære står ganske sterkt her også, men vi snakket om Chechnya tidligere, den ble jo ordentlig teppebombet på ja, på 90-tallet og begynnelsen av 2000, de tenkte jo, de tapt dem for alltid, men Chechnya er nå, de har jo bygget den opp, de har sørget for at det her var jobber, du hadde akkurat nå 12.000 tjechenske soldater som marsjerte inn i Ukraina, ja, som kaller seg tjechenere og russere, så tydelig så går det igjen og det går an å fikse opp... Alt er mulig å bygge opp igjen, men det er de dype sårene som ligger igjen som ikke glemmes. Da. Og sånn der, som har ligget der i generasjoner fra 50, 100, 200 år frem i tid, at det er som på en måte alltid vil gjøre det ustabilt. Da. Så det er... Nei, det er jo... Nå er vi jo på... Dette er jo spillet siden 2. mars, det er jo verdt å nevne. Det kan jo ha skjedd så utrolig mange ting, både av den positive og negative sorten siden vi har pratet sammen. Da. Så det er, vi trenger kanskje ikke å se for langt inn i fremtiden. Det er jo veldig fristende å spekulere og prøve å se for oss løsninger. Vi kan jo... Ja, nei, som sagt, vi kan ikke gå tilbake igjen. Og jeg synes det er et godt poeng. Men... Som sagt, vi vil ikke gå tilbake igjen, men russerne vil også gå tilbake til slik ting var før. Fordi, som sagt, dette var et Europa de ikke klarte å leve i mer. Det var et Europa hvor vi ekspanderte gradvis mot deres grenser, og et Europa hvor de samme reglene gjaldt ikke for oss og dem. Jeg ikke får ta for stort sidespor, men hele prinsippet fra 1975 som snakket om, nemlig suveren likhet, dette her, den ideen om at ja, at dette har blitt kastet ut, og vi snakker ikke nok om det. For eksempel når vi blander oss inn i russisk interne politikk, vi snakker gjerne om å topple han eller støtte han, og dette blir sett på som positivt for demokratiet, og derfor er det legitimt. Men om de blander seg i våre interne, da vi ser hva som skjer da blir jo dette angrep på demokratiet, og dette er nærmest en krigserklæring. Så det de ser er at vi har ikke suveren likhet lenger. En side kan blande seg inn, de kan gjennomføre statskupp, de kan invadere, og alt er i navnet av demokrati og menneskerettigheter med Russland. Det var, uansett hva de gjør, det vil være da, i navnet av bygge imperiet, for eksempel. Så det finnes ikke noe lenger noen felles regler, så de har nå sagt at dette går ikke. Vi kan, alt siden 1975, det er alt hele paneuropeisk sikkerhetssystemet har falt i stykker. Vi kan ikke, hvordan skal vi gjenbygge dette her? Og igjen, det er mitt hovedforskningsprosjekt de siste 8 årene har vært på det kalles Stor-Eurasia-prosjektet, og det er jo nettopp at Russland nå ikke bare gitt opp de siste 30 årene på å forsøke å bygge et felles europeisk hjem basert på Gorbachevs plan, men de har også droppet nå de siste 300 årene siden Peter den Store, denne drømmen om da, denne vestlig-sentriske utenrikspolitikken, at de heller da ser for første gang nå på flere hundre år, 500, så har du Kina som den ledende økonomien. La oss bare hele den dekontinen de alltid har hatt, at de må se mot Vesten for å modernisere og utvikle en økonomi. De anser dette som det tilhører fortiden. Vi får bare, de vil ikke ha oss der. Vi har ikke lyst til å være der med heller. La oss gå til Kina i stedet for. La oss gå til Iran, India, Sør-Korea. La oss disse her være nye. La oss reorganisere hele økonomien. Og det er som sagt alt fra teknologier, fra strategiske industrier, hvor de eksporterer gassen sin, transportkorridoren de bruker, valuta de bruker, investeringsbanker, betalingssystemer sånn som Swift,
de forventer ikke å komme tilbake på Swift nå. De er ferdige med den. De har sin egen system, og kinesiske. Og de kommer bare til å tilpasse det og kutte seg av den vestlige verden. Så vi må... Så jeg tror ikke vi kommer tilbake igjen til noe godt sted. Det tror vi må finne en ordentlig skilsmisse. Ja, vi har en skilsmisse. Vi må finne ut hvordan vi kan bli gode naboer, for vi kan ikke bo i samme hus lenger. Og spørs om ikke de da driver det rett inn i armene på kineserne da. Og nei, det er helt klart. Det er det ene som tjener på dette her, tror jeg. Mange av Kinas store økonomiske planer om å integrere hele eurasiske kontinentet med økonomiske midler. Mye av dette kan ikke gjøres uten Russland. Da. Så det er derfor Russland blir anerkjent av Kina som viktigste partneren. Og det er jo, og dette er noe av katastrofen som Henry Kissinger igjen advarte Trump. Han sa jo at vi må prøve å få Russland rette opp noen av feilene vi gjorde på 90-tallet med russerne. Vi må prøve å få dem inn i varmen, fordi om vi dytter dem sammen mot kineserne, det er jo det var det forholdet han klarte å løse opp på 70-tallet, og bryte opp. Det var jo Kissinger, så det var ikke ærent for det. Og nå ser han det formes igjen, så det var det han fortalte Trump, men når Trump sa, la oss bli venner igjen med russerne, vi anså jo han som en spion, eller en agent av Russland, så den gikk jo, det falt jo fra hverandre ganske fort. Men det kinesiske-russiske samarbeidet, det er ikke det hovedsakelig militært, men det økonomiske, det kommer til å skape store utfordringer, veldig store utfordringer. Keep the Russians happy, tror jeg Otto von Bismarck sa i forkant av Første verdenskrig, da han var diplomat. Tysker som sa, ja, til det jeg nevnte i sted, at det var du må holde russerne på riktig side om du må keep them happy. Ja, Bismarck hadde mange gullkorn. Han argumenterte også at land som snakker på vegne av Europa, de har en tendens til å gjøre ting de aldri ville våget i sitt eget navn. Han sa også at det er veldig lett å lure den ruske bjørn ut av hiet sitt, men du får den ikke tilbake igjen. Så skal vi gå inn full konfrontasjon mot russerne, da vet du det blir veldig vanskelig å få kontroll på dette. Den eskaleringen vil være helt ut kontroll. Så jeg tror man burde slå opp litt av Bismarck igjen og ta noen av disse... Men hva slags motstand møter du som professor og forsker, skal vi si, meningsbær, forfatter, debattant oppi alt det her? Altså, jeg kan jo se for meg at du får veldig mye motstand på ting vi har snakket om i dag, at du bare det å være på sosiale medier og si sånne ting som vi har snakket om i dag, må jo gi helvetes mye motbør. Ja, og det er litt av problemet, for som jeg nevnte, jeg har fokusert på hovedsak på... Jeg har skrevet 9 bøker nå om russisk utenrikspolitikk, og alt baseres jo på hva som er ut. Hva tror russisk sikkerhet, og hvordan reagerer de? Men det er viktig for oss å vite det, selvfølgelig. Men når det er framgangsmåten, når du ser hvem tror Russland, og hovedtrusselen som Russland erkjenner er NATO, da blir du sett på som å velge side. Så da blir man fort en russisk agent i deres øyne. Mm. Så det handler ikke om å gi kontekst eller forklare... Alt blir da sett som å legitimere, og man blir da sett for å... Ja, du blir skyldt for å være pro-russisk, eller? Ja, og jeg vet ikke... Ja, og for meg så betyr det forskjellige ting. Jeg tenker jeg liker Russland, jeg er pro-russisk, jeg er pro-ukrainsk, jeg er pro-tysk. Jeg tror hovedproblemet i Europa er dette sikkerhetssystemet vi har, hvor alle interessene våre nå er i direkte opposisjon. Da må dette her skje. Det måtte sånne konflikter skje da. Så jeg mener det er problemet. Jeg har ikke noe mot Russland eller noe som helst. Jeg liker landet veldig godt. Men som sagt, dette er problemet, at om mitt utgangspunkt er hva tror russisk sikkerhet, og hvordan burde de reagere, da skaper det jo med en gang ganske stor motstand. Og for å gjøre ting litt vanskelig for meg selv, jeg utviklet jo en teori innen politisk økonomi, sånn hvordan jeg kaller balance of dependence, hvordan basert på alt økonomisk teori fra Alexander Hamilton til Hirschman på 40-tallet, og hvordan land da må... diversifisere økonomien for å balansere av alt for mye asymmetrisk avhengighet til andre land. Så basert på det så jeg hva som skjer i Europa. Vi var på vei mot konflikt, og jeg tenkte russisk økonomi gir ikke noe mening. De er helt avhengig av Vesten, og vi er ikke noe avhengig av dem i det hele tatt, bortsett fra gassen deres, og det prøver vi å gjøre noe med. Så det skaper jo en helt utholdelig situasjon, så jeg skrev det jeg regnet med. Russland kommer til å gjøre det neste årene, og jeg kalte boken etter Russia's Geoeconomic Strategy for Greater Eurasia, eller for Stor-Eurasia, alt fra
Atlanterhavet til Stillehavet. Hva deres geoøkonomiske hva ville vi forvente, basert på min teori? Og etter jeg har skrevet den, med fokus på da, teknologier og transportkorridorer, finansielle instrumenter og alt dette, så, som det innebært å alliere seg nærmest Kina, så, så sendte jeg den, jeg tenkte for å få noe godt, for å få noe, ja, for å vise at jeg kanskje er på spor av hva russerne ønsker, så sendte jeg den til, til en av rådgiverne til Putin, da, Sergej Karaganov. Han er rådgiver for for eurasisk politikk, og spørte om han kunne skrive kanskje en anbefalelse på coveret eller, eller forord. Og han skrev jo forordet, og så tilbød han også jobb i Moskva, fordi han sa, det er dette vi jobber med. Du kan du forske her, så ser du akkurat hva, får du alle informasjon, akkurat hva som skjer, og alle vi jobber på Stor-Eurasia-prosjektet, og jeg tenkte, nei, men det er jo flott. Da får vi jo, det er jo, tenk på all dataen, informasjon, og virkelig komme inn på, alle disse folkene sa jo, nesten en fot inn i Kreml også, eller for da vet jeg akkurat hva som skjer. Og ja, ja, så da går jeg og jobber der med og utvikler videre med sånne politiske og økonomiske ideer, og jeg skrev mye om fjerde industrielle revolusjon, hvordan russisk-kinesisk partnerskap bygger seg opp inn for å koble av alle de amerikanske digitale plattformene. Men igjen, da er det dette jeg jobber med, da er det igjen, men da, dette skiller også mot å stå med Russland mot Vesten, eller at du forsker på hva du anser som å være, hva som er drivkraften, hva insentiver i systemet skapes, og til hvilken grad Russland følger dette. Jeg argumenterer også at Russland kommer til å alliere seg nærmere og nærmere Iran. I min drømmeverden så ville jo Russland vært en del, ville vi det jo forent med Europa etter kalde krigen. Det er ikke min interesse at Russland skal alliere seg med Iran mot Vesten, men det er den retningen vi går i, og det er der den retningen økonomisk utvikling går. Men som sagt, dette er jo ikke, men dette blir jo, alt blir jo legitimering, alt blir jo pro-russisk, eller pro eller mot, du må velge riktig leir. Og, ja. Så det dine kritikere er veldig opptatt av, er jo at også du, jeg vet ikke om du jobbet for, eller om du bare har stilt opp i veldig mange sånne intervjuer og settinger med det her, det som også på en måte, man sier at Kreml styrer det ene mediehuset da, som heter RT. Ja. Jobbet du der, var det sånn at du var gjest inn der og gjorde intervjuer og så videre? Sånt? Nei, jeg har ikke jobbet for dem, det er gjest, ja. Ja. Så, men jeg har skrevet for mange medier. Da. Det er, jeg skrev for, først skrev jeg veldig mye for australske medier, for jeg bodde der i 14 år. Mm. Og så skrev jeg en del for amerikanske, tyske, Kazakstan, kinesisk, russisk, dansk, skrev litt norske medier, så litt alt sammen. Og igjen, jeg skriver det samme uansett hvor jeg skriver det. Og som jeg har så poengtert, jeg kan gjerne om nordkoreansk statsmedia har lyst til at jeg skal skrive noe der. Jeg kan gjerne skrive der også, så lenge det er ingen som endrer på ordene mine. Mm. Jeg har ikke noe problem med det. For jeg synes den polariseringen av mediene er veldig farlig. At vi kan bare si ett perspektiv, de kan bare et perspektiv. Så, men men dette er da noe som ikke går ned vel. Så jeg har hatt flere artikler nå fra Dagblad, TV2 og ja. Hva er det de vil da? Nei, de sier, de skriver at jeg, ja, eller de som skriver bak det, de har, de, ja, journalistene om du vil, de har sine egne motiver. For eksempel i TV2 så er det en, jeg har ikke lyst til å komme med navnet hans, men han også jobbet i Atlantic Council, da, som en amerikansk tenkesmie, og han gikk ut og skrev en artikkel eller rapport om Kremls trojanske hester i Norge, hvor han da sa FRP, Rødt, alle disse politiske, SV tror jeg det var, alle disse politiske partiene er trojanske hestene, FRP, og begynte å nevne navn til politikere og journalister og alle da. Ja, ja, så det er ganske drastiske greier, så, og da så er han andre som skrev Dagblad, han er i Helsingforskomiteen, er også ganske radikal, hvor da, ja, alt av humanitet, ja, du velger humanitære årsaker som er ganske bekvemmelig, koordinert med strategiske interesser, og ja, for å tale ja, interesser i språk av verdier. Da. Så disse skriver, ja, disse skriver dette, og var det i går? Jo, i går fikk jeg nok en samtale fra NAB-medier, hvor de da sier, ja, har du tenkt nå etter denne krigen, nå som krigen har begynt, har du tenkt å unnskylde deg og love å aldri mer jobbe for, det er det de lurte på, og love aldri mer skrive for russiske medier. Ja, dette, for meg, dette er helt det er en meningsløs lov nå, da. Ja, og når jeg sier, nei, men jeg skriver for hvem som helst, som sagt,
Mm. Hent en amerikaner og nordkoreaner, jeg skriver gjerne for begge, det ikke noe, så lenge det mine ord, ingen endrer på dem, så går det fint, men da ligger jo den i bakgrunnen, men da kommer artiklene nå. Du opplever det, hvis at, sånn det er viktig at du får noen merkelapper på deg, sånn at, du, at folk vet dette er han, dette har han gjort, og dette må du vite før, han, før du leser et eneste ord, eller hører et eneste ord av han. Og det nesten en sånn soft kansellerings... vi jo på soft kansellerings-kultur her. Ja, og som sagt, mange universiteter så er det slik at man blir presset ut. Da. Nå er jeg ganske heldig, fordi USN, det universitetet jeg professor ved, de har setter virkelig pris på akademisk frihet da, og beskytter den. Så igjen, ikke den nye prinsippet med frihet skal være, men den at ja, vi ikke nødvendigvis enige med deg, men du skal få si det likevel. Mm. Den klassiske ytringsfriheten, at de står veldig sterkt på den, i hvert fall innen det akademiske. Nettopp fordi det kan være vanskelig å prøve å forklare en kontekst, og om man da skal bli forbannet for å legitimere noe. Mm. Så de har vært veldig støtende og bare sagt, ikke bry deg om dette her, dette her har ikke noe med akademi å gjøre, det er, ja. Sånn sett har jeg vært ganske heldig, men jeg sitter og tenker, ja, ofte så har det gått slik at jeg kanskje gjort ting verre for meg selv. Jeg husker, for eksempel, som sagt, jeg bodde i utlandet i 20 år før jeg kom tilbake til Norge i 2020, og jeg husker jeg bodde i Moskva, så kom den, jeg skal ha sett den nye Arne Treholt-serien, de tre episodene, ja, de som lagde episoden da, de som lagde hele det showet fra Monster League, de kom og begynte å intervjue meg i Moskva, og så sa han, ja, vi har fått navnet ditt fra Arne Treholt, for han sett deg på TV og sånn, så ok. Så etter det så gikk vi møttes, vi har møttes ganske ofte, vi spiser lunsj en gang i uken, og en gang i måneden, beklager. Ikke en gang i uken. Nei, det var veldig... Nei, det var veldig intenst. Nei, beklager. Ikke så ofte. Noen ganger annen hver måned også. Det var ikke så intenst, men vi har sett at vi ble gode venner over tid. Vi har snakket. Jeg liker han veldig godt. Jeg tror han er også fra akademisk perspektiv. Hvem vet mer i Norge om forhandlingen med russerne i nordområdene? Det synes jeg er veldig fascinerende. Så jeg liker han veldig godt. Og så begynte jeg å snakke om dette med norsk... For 2 år siden så begynte jeg å se på norsk politikk, at det norsk... at amerikanerne tar seg mer og mer til rette i Norge. Da. Og at de da, hvordan da? Vel, det som skjer nå i Arktis, i hvert fall etter 2014, da Russland gikk vekk fra dette store Europa, og det begynte å gå mot store Eurasia. Det vil si utviklen Arktis, den vil nå være hovedsak i samarbeid med Kina. Mm. Kineserne kaller det Polar Silk Road nå, med de store silkeveiene de bygger. Arktis skal også være nå en del av det kinesiske. Så de skal ta... ressursene ut av, naturressurser ut av Arktis, de skal lage transportkorridor. Dette blir det første og sånn raskeste transportkorridoren maritime, som er utenfor amerikansk kontroll. Mm. Og dette var da, dette er da noe amerikanere er veldig åpne. Dette her skal vi ikke tillate. Vi skal ikke la Arktis bli utviklet av Russland og Kina. Og så nå, igjen, fra min perspektiv, nå kommer amerikanere mer og mer større grad søke innflytelse i disse nordområdene, og da er Norge frontlinjen. Også jeg og Arne Treholt, det var i januar i 2020, så skrev vi en artikkel at Norge som en frontlinje mot Russland, at det var den retningen her vi går, og det var før alle disse militærbasene og alt dette ble annonsert, at det er den retningen vi går. Ikke fordi en er snill og en slem, men det er bare, dette er det strategiske interessen indikerer, at dette er retningen vi går. Mm. Og dette kommer til å, og det vil innebære at Norges, vi må gi opp basepolitikken, hele forholdet vårt må kunne være god alliert mot en god nabo, hele den balansen, alt dette vil nå rakne, og ja, hovedpoeng var det jo at USA er en alliert, og vi burde bevare dem som en alliert, men vi må også være rasjonelle med å tenke på at deres interesser og våre interesser er ikke akkurat det samme. Vi ønsker beskyttelse, fantastisk, men kanskje amerikanerne har andre interesser, og de har uttrykt dette veldig klart. Uansett, poenget mitt er, vi skrev en artikkel sammen, og det hjelper jo ikke på mitt omdømme. Nå står jeg i ledtog med spioner tydelig, så jeg kunne spilt korten min litt annerledes selvfølgelig, men for helt ærlig, han er min venn, jeg mente alle ordene jeg skrev der, jeg synes dette er viktig, jeg synes han bidrar veldig mye, har mye å bidra til på debatten, god kristne skal vi ikke tilgi selv om vi tror vi er skyldige, jeg tenker, jeg har ikke noe problem med det, men jeg forstår jo at dette hjelper jo ikke, dette gir jo mye skyts til de som
har puttet en skyteskive på ryggen min selvfølgelig. Så. De som er obsesst med omdømme, gjør det de som får litt dårlig omdømme før eller siden. Det der med å være opptatt av omdømme, tror jeg liksom blir sånn sykelig I lengden. Men, så det, men det ja, du, sånn når du blir jo fort sånn, opererer I din, på din arena og ditt nivå også, så blir du jo nesten unngåelig med merkelapper, og at du havner jo på en side med mindre skal vi si, ja, mindre toleranse og mindre støttspillere, da. Så da får du en sosiale medier mobben mot deg, og journalister som skal ha dette til unnskyld, og alt mulig sånn. Så det, men har du noen gang blitt kontaktet av, liksom du har vært så nærme Kreml og Putin, og så på en måte også med den norske altså den norske posisjonen og sånt. Altså, har etterretningen I Russland eller Norge noen gang liksom, bare ta en prat? Nei, det har ikke... Jeg har aldri blitt invitert til en prat av noen etterretninger. Det var litt fornærmet også. Jeg var skuffet da. Jeg satt og lurte på... Jeg satt faktisk og lurte på det om jeg kom til Norge, om det kom til å komme noe sånn og banke på døren. For som sagt, den avdelingen jeg jobbet for da, I Moskva, det en forskningsprosjekt på Stora Raset. Det den samme gruppe med folk. Da, i det klikket her, så det... Det derfor har jeg også jobbet med Valdai Discussion Club, der var Putin kommer, jeg også redaktør I Russian Global Affairs. Alt dette opereres av de samme. Jeg jobbet også litt grann for en tenksmid som heter Dialogue Civilization, som blir drevet den som heter Yakunin. Han jo han som egentlig skulle ta over Putin. Han skrev jo forord I to av bøkene mine også. Jeg bare tenkte, ja, uansett, jeg tenkte på et eller annet tidspunkt kanskje det kommer noe, men nei. Jeg ville jo heller hatt E-tjenesten, blitt kalt inn til en prat med E-tjenesten enn ikke høre noen ting fra deg. Da har du sikkert bugget hele huset ditt, og full overvåkning på deg, de følger med deg. I stedet for å snakke med deg, så bare sånn, ja. Heller følger med deg skjult. Godt på det, har jeg ikke tenkt på engang. Det var første jeg tenkte, altså, der, hvis ikke, det ikke så mye noen etterretningene. Nei, men på en måte, det jo, man blir jo gjerne et, ikke sikkert man den, på en måte, main person of interest, men man blir jo, sånn, på en måte, man har jo et nettverk, at man kanskje en person unna den personen, og så videre, at man kan bli dratt inn I ting. Da. Ja. Nei, men jeg har ikke noe, jeg vet ikke hva et russisk etterretning skulle ville meg. Jeg var ute av landet I 20 år, har ikke tilgang, jeg jobber ikke for noen stat, eller jeg har ikke noen hemmeligheter jeg, det og jeg vet ikke hva norske etterretning vil med meg. Alt jeg mener og tenker og vet, vi har puttet ned I bøker, så det bare å lese mine hemmeligheter. Kunne man så. Sagt ja på det spørsmålet, hvis man hadde blitt sånn, ja, jeg har vært masse hos etterretningen jeg har snakket om. Kanskje bare kun, det et spørsmål som får deg uansett. Ikke for å legge noen mistanke her, altså, men bare sånn der jeg tenkte på det spørsmålet jeg ga deg, det jo... Nei, jeg liker jo akademikere, jeg tenker det greit å skrive, og da, ikke måtte velge leir, men heller se, hvor, se hvordan utvikle politisk og økonomisk teori for å forutse hvordan, hvilken retning verden går I, om jeg skal begynne, og om man skulle gått ned det. Nå har ingen slått på tråden, da, men jeg har ikke lyst til å måtte velge, jeg har ikke lyst til å være med dette her, det Jeg liker å stå på sidelinjen, og heller bli anklaget for å velge sider. Jeg har ikke lyst til å... jeg tror når man først begynner å blande seg så sterkt inn, at det blir vanskelig å gjøre noe som helst. Da. Vi frykter for å gå ned et alt for djupt kaninhull på, helt på tampen her. Du opptatt av liksom, økonomien I Vesten, pengetrykking, inflasjon, den type ting? Fantastisk. Og igjen, og som sagt, når jeg sa at jeg jobbet I Moskva med disse trynene, for Russland min spesielle interesse, da, og det der mitt forskningsfokus her, men disse ideene jeg har og utvikler, dette jo ikke noe som bare gjelder for Russland. Jeg har jo, som sagt, jeg husker presidenten av Tsjekkia, han var jo I Kina for The Belt and Road, han befalte jo også kineserne, les Glenn Deason sin teori, Det var veldig smygrende forresten. Jeg har aldri hatt noen president som har referert til meg. Men ellers så har jeg også vært også I tall for en tysk, for EU, de tyske gruppene I EU-parlamentet, om hvordan jeg mener hvordan Tyskland burde tilpasse økonomien sin, den nye virkeligheten, at du har det russisk-kinesiske samarbeidet. Jeg hadde nylig en tale for ungarske sentralbanken og skrev også en rapport for dem, hva jeg mener, hvordan de burde tilpasse seg de nye økonomiske virkelighetene, nå som økonomien skifter seg. Så det ikke bare det at jeg bare sitter og gir råd til russerne. Jeg har mine akademiske interesser, og jeg snakker med alle som har lyst til å prate med, og jeg hadde nylig en bok ute også, som heter om dette temaet, om hvordan russisk-kinesisk økonomisk samarbeid vil da påvirke
vil skape store utfordringer for Europa, så jeg prøver å ta det fra litt forskjellige perspektiver, men det... Hvordan da i korte trekk? Kan man si noe om det i korte trekk? Ja, eller problem, ja, for det jeg skrev i boken om Europa, problemet jo at når økonomien skiftes mer og mer mot, eller fokus mot Kina, da kommer jo amerikanere for eksempel til å putte alle sine ressurser og fokus mot Asia, kanskje ikke så mye nå som før med denne krigen, men det vil jo si at det blir mindre ressurser for Europa, det vil falle ut av fokuset, men samtidig så vil de sannsynligvis kreve mer europeerne, med tanke på ikke kjøpe kinesk teknologier, russisk gass, ikke handle med iranerne, med andre ord, være geoøkonomisk lojale mot USA. Men dette er noe som har svekket seg over årene, så det argumenterer at det er større press nå for amerikanerne å bruke sikkerhetsavhengigheten til amerikanerne for å konvertere dette til geoøkonomisk innflytelse. Med andre ord, bruk vår valuta, våre betalingssystemer, våre investeringsbanker, teknologier, handelskorridorer, ikke samarbeid med andre. Og dette er noe utfordringen til amerikanerne. Men et problem for europeerne nå er at de kan isolere seg av fra Russland, Kina, ved bare seg mot USA, og USA vil da ikke engang ha like stor interesse i Europa, så mye av autonomiteten til Europa kommer til å forsvinne, og dette kommer til å skape mye ubehag innad i Europa. De kommer til å begynne å trekke litt forskjellige retninger. Og ja, så det er veldig mange utfordringer. Og dette er noe, det er også noen problemer med Europa. Vi har nå Kina og USA som de store maktene, og ettersom Europa forblir delt kontinent etter kalle krigen, og denne oppdelingen, etter min mening, som jeg også argumenterte da for 2 år siden, kommer til å bli mer og mer militarisert. Det har kommet til å være mer og mer svekket og mindre relevant i verden. Så man må ikke invitere nødvendigvis Russland inn i EU, men vi må finne en eller annen måte å kunne, igjen, om vi ikke skal bo i samme hus, i hvert fall ha en fin skilsmisse og ha gode naboer. Men jeg ønsker nå bommet til å hjelpe spørsmålet. Det at du får snakket om økonomiske nedgjørelser. Interessant, Jodde. Jeg tok en omvei rundt din omvei. Nei, jeg tror at ting går veldig galt på mange nivåer. Bare det finansielle, så tror jeg gjelden har gått opp så mye, i hvert fall i USA, at til en grad det er veldig lite de kan gjøre nå. De har så stor gjeld, og de har veldig lav rente, så det er ikke så mye de, nå som stor inflasjon kommer, så er det ikke så mye de kan gjøre. Igjen, dette har bygget seg opp over lang tid. De hadde en tech-boblen som sprakk mot slutten av 90-tallet, begynnelsen av 2000-tallet, og de tenkte, hva skal vi gjøre med dette her? Og, for dette var jo, disse assetsene var jo overvurdert i tech-markedet, og de bestemte seg da å sette rentene ned veldig lavt. Og da blåste det opp dette, en ny husmarkedet. Dette ble overpriset, nettopp fordi renten var lav. Da kan du låne penger billig, og det er ikke verdt å spare, for de pengene bare forsvinner. Så da hadde du en boblen, og den sprakk i 2008 og 2009. Og det var da amerikanerne sa, hva skal vi gjøre nå? Skal vi ha litt mer økonomisk, finansiell disiplin her, og begynne å leve innenfor egen inntekt? Med andre ord, problemet deres var at de brukte for mye penger og lånte for mye penger. Og de tenkte, nei, problemet er bare, la oss bare sette renten ned til null igjen, og så har den nesten latt den bli der hele tiden. Og det var da kineserne også fikk litt panikk, for de investerte fantastisk mye penger i USA, med tanke på gjelden deres. Og de da tenkte, de sa de må få dette huset deres i orden, eller så har vi ikke lyst til å investere mer her. Da svarte amerikanerne til kineserne, vel, enten kan du låne oss mer penger, eller så bare printer vi det Federal Reserve. Med andre ord, låne oss mer, eller så tar vi og reduserer verdien på det du allerede har lånt oss. Så de så på dette, de sa det var veldig opplagt, dette er utpressing. Russerne sa at de er en, jeg husker ikke ordet de brukte, men uansett leech, for jeg tror det var på verdens, på økonomien. Og for kineserne og Russland, så var dette noe de også tenkte, hvorfor bruker dollaren deres og dette her? Vi finansierer jo hvordan de militære deres som ble rettet mot oss. Så det var da kineserne begynte å bryte vekk og begynte å bygge opp et nytt parallelt finansielt infrastruktur da, ved siden av amerikanske. Og nå har det vært nede siden 2008 og 2009, har renten vært lav, og nå har det jo gått over 30 trillioner dollar, som er, og hva skal de gjøre? Setter de opp renten? De har masse inflasjon, og setter de opp renten, så kan de ikke, hvordan skal de betale avdragene? Det er ikke noe de kan gjøre, og fortsetter å ha renten nede. Så kommer jo den inflasjonen til å løpe løpsk, så de sitter helt fast i et hjørne.
Og jeg har sittet og ventet, når er det dette her kommer til å sprekke for et eller annet tid, dette kommer ikke til å gå lenger. Og ofte så er det bare lite prikk som sprekker dette. Men i dette tilfellet her så var det en pandemi. Og dette, og min mening, de reagerte på den helt feil, fordi det som skjedde var stengt jo ned samfunnet, som vil si du fjerner all produksjon, så produksjon går ned, og folk har da vanskelige tider, og da, ok, hvordan fikser vi det? La oss printe masse nye penger, vi gir alle masse sjekker, og som sagt, penger har jo ikke noen verdi i seg selv, penger skal reflektere da, hva verdien som er i samfunnet, om du da, produksjonen er helt nede, og du pumper inn hava nye penger, det er jo sånn hyperinflasjon vanligvis begynner, så jeg tror de bare er i begynnelsen nå, og de har brukt alle kulene i kammeret, det er ikke noe mer de kan gjøre nå, de kan ikke sette renten opp ned, så jeg tror de kommer til å ha at de kommer til å ha store problemer nå fremover da. Så får amerikanerne store problemer, så får da resten av verden også store problemer automatisk, for alt bare henger sammen? Alt henger sammen. Vel, nå, det har begynt å splittes en del nå, i hvert fall siden 2014, som sagt, det var derfor denne Ukraina-krisen også kom på et merkelig tidspunkt, for første gang, det var da Russland for eksempel sa nå gir vi opp på Stor-Europa, la oss ha Stor-Eurasia, og dette hadde hendt akkurat på samme tidspunktet hvor Kina da begynte å bygge ut, de sa vi skal ha Kina 2025, så vil si vi skal være teknologisk leder i alle de ledende teknologiene, fra artificial intelligence, kunstig intelligens, autonomi, automasjon, beklager, alt dette. Vi skal ha den Belt and Road Initiative, så trillioner av dollar inn i bygge helt nye transportkorridorer, vi skal ha nye investeringsbanker, vi skal slutte å bruke dollaren, så vi skal bygge opp gull i stedet for, og russerne sa, den er vi med på. La oss bygge opp et helt parallelt finansiell infrastruktur, så de har nå brukt de siste 8 årene på å skille seg fra gradvis skille seg ut av, ut av Vesten. Altså, så det kommer vel til å hjelpe når amerikanere faller, at det plasket ikke skyller over dem til samme grad. Men det kommer jo selvfølgelig til å være forferdelig. Disse problemene har bygget seg opp over så mange 10 år nå, at det kommer ingen kommer helskinnet ut av dette, i min mening. Da. Men hva er det svaret da, derfor man driver og skal innføre digitale penger, digital coins, både for å få bukt med krypton, men også for å erstatte fiaten og ha mer kontroll på pengemengden? Ja, det kan ha en stor påvirkning. Det er i hvert fall det man hører fra kineserne, for de skal jo ha den digitale renminbien sin, og de skal vel ha social credit score og bare lage et fantastisk vilt system ut av det her, skal det ikke det? Ja, det er jo, for det ville jo vært under statlig kontroll. Ja, de har jo full kontroll, så det er jo lett å styre det der, men kanskje ikke så lett i Russland. Ja, for man kan jo si det er mye galt med amerikanerne, de har vært veldig autoritære i over de siste 10 årene, men kineserne blir nok ikke nødvendigvis bedre. For alt amerikanerne er galt, kan vi se i hvert fall hvordan samfunnet drives, med tanke på overvåkning og kontroll av industrier og bruk av digitale bedrifter for politiske midler. Alt det problemene amerikanerne har med disse tech-kjempene sine, alt dette her kan ikke sammenlignes med hva som skjer i Kina, med tanke på hvor lav terskel det er for overvåkning og alt dette. Så denne konsentrasjonen av makt vi ser nå gjennom det de kaller fjerde industrielle revolusjonen, da, det kommer virkelig til å endre hele geoøkonomiske landskapet, så det blir vanskelig årene fremover, tror jeg, å holde og følge med alle de fantastisk store endringene som kommer til å skje. Det er derfor denne krigen her, det er ikke det vi trengte akkurat nå, dette er veldig farlig territorium. Men kan det her komme til å triggere? Er det noen oppsider og positive sider med krigen med tanke på liksom, våpenproduksjon, altså, eller få opp noen verdier? Er det positivt for økonomien i noen som helst grad at det er konflikt? Eller er det bare nedsider av krig? Eller er det noen som tjener penger på det? Ja, nei, noen tjener penger. Det er jo Eisenhower, når han gikk av var det i 1962, han holdt jo denne veldig kjente talen sin,
hvordan han advart mot det military industrial complex. Hans argument var jo nettopp dette at at nettopp behovet for å væpne USA til de grader aldri gjort før for å konfrontere den sovjetiske trussel, at dette skapte jo en fantastisk stor industri, og han han advarte jo da nettopp mot at den industrien ville jo operere etter egne interesser, og det som var farlig var jo at deres interesse, deres business, det er jo konflikt. Ja. Så, og vi ser jo det også årene etterpå hva som har skjedd nå, om du ser på amerikanske tenkesmier, hvor mye sånn think tanks, hvor mye innflytelse de har over amerikansk politikk, og hvem er det som subsidierer mest? Det er våpenindustrien, så det er virkelig, det er ikke noe som månen har lagd ost, det er ikke noe konspirasjonsteori der, det er, de har en stor innflytelse over, og det er anerkjent også som et problem. Da. Så de vil jo sannsynligvis gjøre seg godt tjent i en ny kaldkrig. Alle europeerne nå skal ruste opp, og de sjekkene sendes jo til USA. Så. Hvem eier våpenindustrien igjen da? I USA? Ja. Nå husker jeg ikke noen på alle disse... Er det de store investeringsselskapene og sånt? Eller er det... Jeg tror ikke hvem som står bak i firmaene. Nei, det vil jeg forsiktig å svare på, for mulig jeg slår feil. Så, vi trenger ikke å grave oss ned i den der. Ja. Det høres vi ikke på å ha tatt en liten sånn egen økonomiprat en gang, det har vært litt artig. Ja, gjerne det. Ja, så skal vi jo ikke tyne tålmodigheten til smøre på, men jeg kjenner deg rett du smører på nå. Det hadde ikke vært deg imot at vi snakket 2 timer til, tror jeg. Du liker jo lange episoder, i hvert fall de fleste av dere. Det er jo utrolig hvordan folk... hører jo på, selv om det er 3 og 4 timer, så hører veldig mange helt på slutten. Ja, men jeg elsker podcaster. Jeg synes det er som Joe Rogan også. Jeg vet han også ikke skal ses på lenger. Han skal fordømmes. Nei, men jeg tror det er viktig, for jeg tror noe av det som er veldig farlig nå for tiden er at alt går ned til sånne soundbites, og folk ønsker veldig gjerne å misforstå det du sier og ta det ut av kontekst. Så jeg har selv vært en del på alle disse TV-showene fra, jeg tror det har vært 150 ganger på sånn Al Jazeera og RT, alle disse TV-programmene, og ofte så spør de deg, så har du en 20 sekunder å svare på, og man får jo ikke inn kontekst nå, folk kan trekke akkurat, jeg synes det går ned til slagord nesten, da, hvor vi bare skal gjenta disse små slagordene, så man får ikke forklart seg, så jeg tror, jeg mener podcaster er veldig fint, jeg sitter også, jeg er overrasket om meg selv, jeg sitter, skruer på en, sitter og hører på 3 timer, og hva skjedde? Ja, for jeg tenkte menneskeheten var på vei andre veien, før vi leser bøker, så leser vi kort artikler, og så nå ser vi på, vi klarer ikke å se på 7 minutter snutter på YouTube, nå skal vi ned på TikToker på 10 sekunder, at vår oppmerksomhet forsvinner mer og mer, derfor så synes jeg dette er en veldig fin utvikling, jeg er på podcaster, så og som sagt så har jeg sett en del på din, jeg likte veldig godt i episoden du har hatt her. Jeg tenkte just det når du sa, jeg er jo pro-russisk, pro-ukrainsk, pro-tysk. Tenker jeg bare, hvis jeg hadde avbrutt deg på pro-russisk, så hadde jo det plutselig blitt et kjempe, det var det jeg visste, det var det vi sa, han sa det nå. Så klipp ut det som er TikTok-klipp, og så går det i loop. Det er det de gjør. Og det er det også, jeg har sett. Nå ga jeg sikkert noen inn noen ideer der ute også, nå er det sikkert noen som kommer til å gjøre det. Ja, for det, typisk. Ja, men det jeg tenker, for jeg har skrevet en for alle, som sagt, jeg har skrevet kronikker for 7 forskjellige land, kanskje, og 100 kronikker er, om du tar, det er mye materiale der, du kan velge ut en setning ut av kontekst og fremstille meg akkurat på den måten jeg ønsker. Men... Kanskje vi skulle, hvis du sender meg, vi kan jo legge til masse ting i episodebeskrivelsen, hvis det er ting vi har pratet om i dag, så du tenker er, hvis folk har lyst til å grave det eller lese mer om det, så kan vi jo legge det inn i episodebeskrivelsen, hvis du sender meg det på mail eller noe, så kan det du tenker er relevant fra det vi har pratet om i dag da. Så kan vi legge det inn der. Med tanke på litteratur, eller hva? Ja, altså nettsaker, litteratur, ting du har gjort, skrevet, artikler og så videre, så kan vi jo legge til episodebeskrivelsen. Hvis det er noe relevant, da du tenker sånn etterkant, så kan du bare sende meg på mail. Så hvis dere ikke finner noe i episodebeskrivelsen, så var det ingenting. Ja, ok. Nei, jeg skal tenke litt på det. Ja. Men da tror jeg må si tusen takk for praten, og ikke minst at du tok tiden til å komme helt opp fra Horten og hit, da. En time og 20 minutter lang kjøretur. Det var bra at vi greide å liksom toppe podcasten over kjøretiden, da. Ja. Nei, takk for invitasjonen. Det er veldig hyggelig. Så vi får bli tøys til siden, så synes jeg det har vært veldig interessant og øvelse, og så på en måte se det, i hvert fall prøve å forstå, prøve å skjønne, og prøve å se ting litt fra russisk perspektiv. Det er jo ikke lett, og jeg synes jo det er
vanskelig selv og med tanke på liksom den game changeren at det faktisk gikk til invasjon og ser hva som foregår der nå og at ja, konflikten utspiller seg i talende stund 2. mars. Vi vet ikke helt hva som skjer videre og at det ekstremt mye som står på spill nå, men allikevel gjøre et forsøk på å sette seg inn på begge sider er utfordrende og vanskelig, og jeg håper det er så de som har hørt på, så man skal jo ikke trekke noen konklusjoner, man skal bare lytte, sjekke ut mer, grave og gjøre seg kjent med argumenter og kanskje holde en sånn agnostisk holdning til det. Altså, jeg skjønner at de som kan veldig mye om det kan stå veldig på sin sak og tro på, liksom på og ha veldig sterke argumenter, men folk flest blir jo fora gjennom podcaster, nyheter og den type ting, og da er det liksom en øvelse å liksom holde seg kanskje litt mindre emo og litt mer agnostisk og sjekke ut flere kilder og før man gjør seg opp veldig harde konklusjoner og meninger. Da. Ja, nei, jeg er helt enig, og som sagt, det er også det jeg tenker, som sagt om før, dette med forståelse eller fordømmelse, at vi burde klare å balansere to tanker i hodet på en gang. Da. Mm. Jeg husker det var en veldig nylig, det var en som sa til meg, jeg har ikke lyst til å forstå det, jeg hadde ikke lyst til å forstå Hitler heller, men så tenkte jeg, men hvorfor ville du ikke forstå Hitler? Hadde ikke det hjulpet? men igjen, det er denne blandingen, da, at du må, ja, du må helst bare velge en side, og ikke vise forståelse for fienden, for denne, dette er da noe negativt. Så det er, nei, jeg tror det er en innstilling som ikke hjelper. Du sier tusen takk for praten, på vegne fra lytterne. Det har vært veldig interessant. Takk. Så er du hjertelig velkommen tilbake igjen. Takk igjen.